Hva syns du vi skal ta imot? Freddy Kjelsmo! Yeah! Jeg abonnerer på en dansk avis som heter Viken-avisen, og dette er sant også. Der kunne jeg lese for en tid tilbake at franskmenn, de eksperimenterer nå om å bygge skianlegg for nudister. Og da begynner jeg å tenke, da må det være en del innarbeidet begrep i skisporten som får ny betydning. Smøretips. Dobbeltak. God og dårlig gli. Og så tenk om neste VM skulle blitt arrangert i et nudistanlegg, liksom. Så tryner Bjørn Dæhlie på femmila, og så kan du lese i Dagbladet på hvor var du når Bjørn Dæhlie brakk staven? Og ingen kommer til å klage mer på langrennsjentene fordi at de ikke går fort nok. Det saktere de går, jo bedre. Slapp av, Trude! Du har god tid! Inger Helene, slow motion! Menn vil jo få en jævlig fordel fremfor kvinner i skiskytting. Jeg tenker da på stående. Altså, tenk, man hører liksom Kjell Christian Rike og Jon Ervik Karlsen sånn inne på, liksom de kommenterer, ja, vi kan enda ikke se noe til smirre her inne på salen. Jo, der ser vi ballen hans rundt svingen! Og for et kaos det ville blitt på herrestafetten under veksling, altså. Nei, Vegard! Slipp! Vi har ikke stafettpinne på ski, Vegard! Slipp! Det er jo sånn at vi får inn alle disse ferdige nyhetene via radio, TV og aviser hver eneste dag, og til slutt så slutter vi å reagere på det. Altså, vi lar oss ikke affisere av det mer. Men jeg har laget en liten liste over noen aviseoverskrifter som jeg kanskje tror ville fått oss til å reagere litt allikevel. Som for eksempel, Michael Jackson skal nå bli neger. Folk i Somalia sultestreiker. Hull i ozonlaget har nå blitt faretruende lite. Trond-Viggo blir ny fredsmegler i Bosnia. Dan Børge Akerø er arrestert for utuktig omgang med en annen puddel. Eller Ludvig Nessa og Børre Knudsen har flyttet sammen, men de ønsker ikke barn. Vet dere at den beste måten å få et samboerskap til å fungere på, er å bo hver for seg? Vet dere det? Samlivsbrudd er som regel forbundet med mye sorg og mye smerte. Men ikke i mitt siste tilfelle. Jeg tror jeg med hånda på hjertet kan si at jeg aldri har følt meg så lykkelig som da jeg så B-gjengen. Det var bagasjen, bikkja og Birger. Stå godt tjora på utsida, jeg sto på innsida i hans leilighet med reservenøklene. Nei, altså, jeg skal ikke snakke altfor mye dritt om Birger, for Birger er som menn flest der. Dere er unge, og dere er lovende! Birger, han var så søt han at han var nesten til å spise opp. Nå, to år etterpå, så angrer jeg faktisk på at jeg ikke gjorde akkurat det. Altså, ja, altså, det er jo klart, altså, liksom, sånn, han var jo så søt, ikke sant? Han hadde nystrøkne skjorter og blomsterkvast i handa, og så tenker jeg, han må jeg bare flytte sammen med. Og det gjør du. Så gikk det to uker, da kom jeg hjem, og så inne på sofaen dere, så ligger det en sånn småkvapset type i babyrosa utvaska joggebukser. Og som en sånn dårlig t-skjorte som står sug og svelg, det er helg på. Og i den ene handa, så hadde den et godt grep rundt fjernkontrollen. Og den andre handa hadde et godt sted, ja. Men i hvert fall, altså da var det bare begynt å tenke, herregud, hvem er det mannen der da? Hvor er det blitt av min Birger? Da var det plutselig ikke et lite lys opp for frøken Galtung. Herregud, det er jo han jo. Birger. Drømmeprinsen. Men altså, det har jo sine fordeler med å være samboer. Man har alltid noen deler gleder og sorger med. Etter to år med Birger så visste jeg veldig mye om sorger, men gleder, det er blitt et fremmedord. For det som skjedde, det var jo at det sexlivet vårt, det ble bare sorgen det også. Det begynte bra. Rigmor, jenta mi, jeg elsker deg. Du har alt for meg. Så gikk det to måneder cirka, da hadde fløyta fått en annen lyd. Hei, kjæring, flytt ut hit da du skygger for TV-skjermen, ikke sant?
Men vi kom til en ordning, så han fikk se Sportsrevyen samtidig. Tenke dere noe mer uromantisk da, jenter, enn når det siste stønn og det første snorket kommer omtrent samtidig? Så snur den revva til og sovner. Så begynner den å slippe små bomber under dyna. Det er stilig. Og så, hjelp, mamma! Det er veldig ordentlig. Og så glemmer de at du eksisterer. Det verste var den gangen da Birger begynte å rope sitt eget navn når han kom til klimaks. Å, Birger, dette kan du, dette kan du! Ja, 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 ja! Og så, ja, og så, ja. Er det sant? Ja, men han kjenner seg, men altså i hvert fall. Ja, der var han, men altså uansett. Til å begynne med så spurte han Petter, Rigmor skal vi elske? Ja, sa jeg, vi gjorde det. Og så etter hvert så kommer litt sånne kryptiske meldinger. Hei, Rigmor, du som er stand-up-komiker, kan ikke du komme inn hit litt og prate litt i mikken? Altså, før dere, så elsket vi med stearinlys på bordet. Chopin på radioen. På slutten så var det to dunk til Dagsrevyen, og nå er det bare meg og stearinlys igjen. Takk for meg, jeg heter Rigmor Vatun. Du, se her. Dette her er fantastisk. Hun er verdens beste bugtaler. Hun snakker med min stemme uten at noe beveger seg. Se her, det er helt utrolig. Hun er verdens beste bugtaler. Og så er det ikke noe som skjer. Det er hennes stemme. Kan du sette deg ned, gutten min? Jeg er ikke gutten din. Det er jo det. Sett deg pent ned og se deg rundt. Å, herregud, hvor nydelig. Presentere deg selv. Ja, jeg heter Konrad. Det gjør du. Og du er en? Jeg er en ful. Jo, alle kan se du er en ful, men hva slags ful er du er? Jeg er en ful liten jævel. Altså. Hei, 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 hei. Hva er det du gjør nå? Jeg sjekker. Akkurat, akkurat. Altså, Jason. La noen dama være her i fred nå. I dag så tenkte jeg det, Konrad. Tenkte du? Ja, jeg gjorde det. Altså, ikke skryt da. Hold deg til manus. Jeg har skrevet noen ting. Skrev den ned. Jeg har skrevet, jeg tenkte på en liten gåte. Ja. Nå, dette her er her. Kan du være med på den gåten her? Jeg er klar. Det har seg slik at et annet ord for advokat. Akkurat. Altså, da setter jeg. Et annet ord for advokat. Det er Alf Norhus. Nei, altså jeg er ikke ute etter egen... Jeg skal ha tittel, ikke egen navn. Akkurat, ja. Det er Alf Norhus. Nei, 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 nei. Det er ikke Alf Norhus, altså. Er det dyrerike? Jo, jo, kan kanskje kalle det dyrerike, det kan du. Det er ikke Norhus. Nei, jeg vet det, det er ikke det. Det er Hestenes. Altså, ikke Hestenes. Altså, denne titelen her sånn, den omgir seg med en solid dokumentasjon. Jaha. Forstanden. Og jøsenang. Og seriøsiteten. Seriøsitet også. Ja, det gjør jeg. Og det er ikke Staff. Det er ikke Tor Erling Staff. Nei, det er ikke Tor Erling Staff heller. Altså, mange av disse menneskene som er her sånn, de blir gjerne benevnt som rikssynsere. Da er det Tor Erling Staff. Ja. Nei, altså, det er ikke, altså, den der er for tjukk. Ja, da er det fritt og feit, da. Nei. Hør her, gutten min. Ok. Altså, det jeg egentlig skal fram til her nå, det er, altså, det finnes faktisk folk som har den. Det finnes faktisk folk som har denne titelen, men ikke kan juss i det hele tatt. Kan ikke juss i det hele tatt. Kan ingenting i det hele tatt. Ja, det er enkelt. Hva er det da? Noen av Høynes. Nei. Det er ikke mor. Du. Jeg er ikke ute etter hvorfor en sånn søt dame som leker TV-programleder er sånn dekadant rikssynser. Hvorfor hun blir regnet som dyktig advokat? Akkurat da sa du det. Sa hva da? Det er det som er gåten. Du, kan du si pet av disse menneskene? Skal vi gå videre? Ok, ha det, kjæringer og drittunger. Nei! Er det bra stemning, ja? Ok, da er vi komikere.
ordet her, skal vi se hvem skal... Hvem skal være komiker? Skal se. Øyvind er komiker nå! Ja, Øyvind er komiker! Urtedamer. Det er liksom sånn pedagogisk og veldig følsom og... Sliter med liksom konstant migrene. Jeg fant et sånn glimrende eksempel på det som hang på en stolpe. Som jeg skal lese for dere her. Her står det, vekster i Frognerparken. Kan julegleder overleve mellom rosebuskene? En guidet rundtur ved Kant Agrik Siv Lene Gangnes møte opp ved hovedinngangen. Det er den hurra-gjengen. Sånne urtedamer når de skal på kafé for eksempel, så er det helt umulig altså, for servitører, for at de bestiller jo bare sånne vanvittig merkelige ting. Det er sånn, unnskyld, har du te innfri hibiskus-te? Også noen glutenfri mariekjeks, du skjønner, jeg får så fryktelig vondt i hodet av sånn vanlig kjeks. Og disse damene her, de kan liksom ikke, de kan ikke gå på 7-Eleven og kjøpe seg et brød liksom. Jeg får så fryktelig vondt i hodet av sånn kjøpebrød. Så de må bake brød selv. I går så lagde jeg det deilige sånn kålrabi og hissebrød. Og det brødet, vet du, hvis det blir liggende litt over datostemplingen, det brødet der, så kan Sverre Martin Fjellstrand kan lage naturfilm om det brødet. Er det noen som husker Sverre Martin Fjellstrand? Og like i nærheten så jeg dette hibiskusbrødet som lå der i skogkanten. Jeg hadde ligget i teltet mitt ikke mange dagene før jeg fikk øye på den lille artige krabaten. All honnør til han. Disse urtedamene kan være veldig råflotte. De kan for eksempel kjøpe sånn biodynamisk dyrkede poteter til 250 kroner kilo. Jeg slipper den migrenen. Fordi jeg liksom plukket av en liten sånn stamme, det plukket med tærne oppe i Himalaya et eller annet sted flaktet i Norge. Det er på en måte en fyr som har klart å snakke til sånne damer sånn at de forstår det. Sånn at det blir prentet inn i huet på dem. Og han var på TV på NRK hver uke for mange år siden. Og han gjorde det som dette, han fikk liksom snakke til kvinner sånn at de forstod det. Hvis du ikke du tror at du kan komme hit, det har vi aldri snakket deg det. Ja, du vet hva gjør du det? Nå må vi ha møte, for nå er det møte. Hele livet er bare møter, ikke sant? Det er stevnemøte, årsmøte, medlemsmøte, barnemøte, religiøst møte, møte. Og nå skal vi møte Anders Tangen. Det er mange møter jeg drømmer om å få vare til stede på. Og en favoritt der, det er styremøte i Norges Skiforbund, altså. Der tror jeg det er sterke saker. Og nå har de hatt et økonomisk opprødningsmøte. I C.J. Hambro-svitten på Grand Hotel. Gaften! Jeg kan ikke fatte hvor de millionene er, jeg. Så sitter de der, ikke sant? I Armani-dresser, Rolex-ur og vevde silkeslips. Og les kort ifra ansatte som er på studietur til Bahamas, Thailand og New York. På jakt etter den rette snøen til ski-VM 1997. Jeg fatter ikke hvor de millionene er, jeg. Altså, jeg mener... Det er jo... Problemet med Skiforbundet er at det har vært for mye freestyle, også i regnskapskontoret. Ellers så har vi et eget språk når vi er på møter. Det er replikk, det er innkalling, og det er vedtekter. Og vi bruker så mange sånne møteord. Men politikere prater jo som om de er på møte, uansett hvilken situasjon de er i. Altså, er de slik hjemme også? Når Gunnar Berge kommer med at kjæringen står der og peker på en alt for høy oppvask. Gunnar, ser du den oppvasken der? Ja da, jeg er jo ikke dum heller. Og, ja, og da er det viktig da at jeg teker kritikken i etterretning. Men skal vi få skikk på problemet, så må alle ta i et tak. Slik at vi, vi må ta en oppvask på det, ja. Hvis jeg får lov å fullføre,
hvis jeg kunne få lov å snakke ut, slik at vi da altså kan dele arbeidet, slik at vi på sikt kan få oppvaskmengden ned. En tenkte Sigbjørn Jonsen kommer med at etter en lang strevsom uke, og kjæringa hans er kåt. Å, Sigbjørn, jeg har så lyst på et nummer. Ja, det hadde vært koselig der, kjæring. Men jeg har et problem, og det er at pungen til finansministeren er tom. Det er politisk virkelighet. Men vi har jo stort sett møter med folk vi kjenner og vet hva er. Med ett unntak, Øystein Hedstrøm. Han visste ikke hvem skulle møte. Det er vel ikke så rart det. For sist han møtte dem, så satt de vel der med sånne hvite hetter over hugget med små hør til øynene. Og han like overrasket hver gang, ikke sant? Nei, men tjus her nå, gitt. Og Bastian Heide, gamle ørn. Og så leste jeg i VG at på dette møtet på Golia Kino, så sang de sanger. Var Bastian Heide forsanger da? Jeg er nazileder Bastian og er en hyggelig mann. Jeg skal passe på at landet vårt er hvitt. Du skal bare sparke negre, du skal være snill og grei. Men for øvrig kan du gjøre som du vil. Heil, heil! Jeg heter Anders Tangen, takk for meg! Det er en del spørsmål jeg har stilt meg selv opp gjennom årene. Det er spørsmål jeg aldri har fått noe skikkelig svar på. Et av disse spørsmålene er for eksempel, tar de kaffepause på tefabrikker? Hvorfor er hester så harde å sitte på når det er full av høy? Når en gås hører en skummel historie, får den da menneskehud? Når kommer 2990-mynten? Hvorfor er forkortelser et så langt ord? Har Vidar Theisen paraplyer i drinken på julebordet? Hvis man så Solfrid Rødlin Saue bli skutt ned på åpen gate, skulle man da ringt Se og Hør eller legevakten først? Hvis en person bor innerst en har kjørt gata og kjører bil, hvordan faen kommer han da ut igjen? Er du for feit hvis klassebildet ditt er et flyfoto? Har fisker hals? Hva faen? Hva er forskjellen på kanskje og kanskje ikke? Når snøen smelter, hvor blir det da av det hvite? Hvor har de hjemløse 80% av sine ulykker? Og til slutt. Så lenge man blir sunn og sterk i kroppen av å drikke melk, hva er det som gjør at kua ikke har bedre holdning? Jeg heter Freddy Kjelsmo. Tusen takk for meg. Han er høy og er lang og er morsom. Han heter Tommy Steine! Hey!
Noe av det som irriterer meg mest I den byen her nå om dagen, det når jeg på byen, så møter jeg på disse firkanta greiene som kaller seg dørvakter. Også disse gutta som da går på dørvaktskolen, hvor eneste opptakskravene at de like breie som de høye, og at de klarer å stave ordet testosteron. Altså, nå vet ikke jeg så jævlig mye om hva som foregår på den skolen, men en ting de definitivt ikke har på den skolen, det logisk tankegangstrening og argumentasjonsteknikk. Har dere prøvd å argumentere med en dørvakt noen gang, eller? Ta for eksempel at det sånn at man for ung til å komme inn på et sted, så tenker man veldig lurt at ja, jeg tar og låner legitimasjon til noen som eldre, ja, og så pugger jeg bare fødselsdatoen, så kan jeg bare vise det. Og så krøller man legitimasjonen litt, og så... man glad for det, liksom. Og så kommer man til døra, der står det en sånn klump, og så... Legitimasjon. Ja, ja, vær så god. Når du født? Ja, ah, det har pugget I 2 uker. 25.08.69. Ja, det står det her også. Og så skal han visst ta skikkelig balletak på oss også, for da skal han trekke fram det eneste knep han har I døra. Han skjuler legitimasjonen bak på ryggen, smiler litt, og så sier han «Men hvilket stjernetegn du født I?» Ja. Da har jeg et tips til dere, som jeg selv har funnet ut av. Selv om dere født I august, så kan dere bare si «fisken», altså. Fordi dørvakta da sier at, ja, det riktig det. Eller har du sett en dørvakt på Jeopardy noen gang? Nei. Jeg sa det som en fleip til en kamerat av meg som jobber som dørvakt her I byen. Det, Ronny, det ikke mange dørvakter som med på Jeopardy da. Det noe bråk der da. Men jeg tror det mest klassiske eksempelet på hvor smarte mange av disse her, det var når jeg hørte på den der kjerringkanalen P4 her om dagen. Der det et veldig spennende program, fra klokken 1 til klokken 2 på dagen, det heter Musikkkarusellen. Der ringer det mye idioter inn, altså. Jeg hørte her om dagen, så var det en som... Hallo, det Rolf som ringer! Ja, Rolf, det var hyggelig at du kunne bli med I dag. Hva driver du med, og hvor ringer du fra? Jeg ringer fra Fredrikstad, Plankebyen, vet du. Plankebyen, de fra Fjell rundt og jobber som dørvakt. Så tenkte sikkert han programlederen, nå må jeg være litt grei. Han jo dørvakt, kommer fra Østfold, liksom, ok. Så de spilte Love Me Tender, ikke sant? Og etterpå så sier da programlederen at, ja, Rolf, dette var vel ikke så vanskelig. Jo, faen, det var ille vanskelig også. Du skjønner, jeg sitter her helt alene. Kan jeg få noen alternativer? Ja, ok, vi har ikke delt ut noen P4-krus før I dag, så det greit. Var det A, Elvis Presley, B, Jim Reeves, eller C, Bjøre Haaland? Nei, faen også, det var ille vanskelig. Kan jeg få flere alternativer? Han vi skal treffe nå, han poli 1, poli 2, poli 3, poli 4, poli 5, poli 6, poli 7, poli 8, poli 9, poli 10! Du vet, det at vi har liksom de forskjellige behov, og jenter, det vet jo dere jenter som sitter her, dere som sitter her sånn, dere som sitter her, dere liksom sånn litt hormonell ubalanse av og til. Der må vi, gutter, så må vi ta litt større høyde. Jeg mener, det guttehumor, det jentehumor, jenter har følelser, og gutter har... Så vi må ta litt hensyn på det her, da. Men, jo, det jeg egentlig skulle si at kona mi, hun var litt sånn hormonell ubalanse her om dagen.
Vi står etter middagen og vasker opp. Vi står og vasker opp. Ja, vi vasker opp etter middagen. Hun står der, og hun bobler og sipper litt og sier, ja, Robert, du elsker meg ikke mer. Det er noe du lover, presten elsker meg hele livet. Ja, visst har jeg, men jeg visste faen ikke du skulle leve så lenge. Det må du ikke si. Det er faktisk første gang jeg har sett flygende tallerkener. Og så går vi på kino, og så går vi på kino, vi går på kjærlighetsfilm. Ja, vi går på kjærlighetsfilm sammen med vår hjertens utkårede, og vi sitter der. Og det er på slutten, og helten og heltinnen, de får hverandre ikke, ikke sant? Det er masse følelser der. Og mor sitter der og er nesten på gråten, ikke sant? Det er masse følelser. Og da sier jeg de tre dummeste ordene som kan sies. Jeg er sulten. Så da kan dere bare glemme, da kan dere bare glemme spin-off-effekten når dere kommer hjem, altså gutter. Det er blikken, altså. Det er et problem til, da, som sto egentlig i VG her om dagen. Jeg behøver ikke ta frem avisen her, men der står det liksom det at dansk lege tjener seg rik på å få større peniser. Det synes ikke jeg noe særlig om. Jeg liker ikke at andre tjener seg rik på min elendighet. Altså, dere kvinner som sitter der, sitter noen vakre kvinner her og vakre kvinner der nede, men dere, jeg kjenner dere, ikke sant? Dere lever i tiden. Dere lever i tiden, og dere forlanger effektivitet. Dere rusher fra kontor til kontor og forlanger effektivitet. Men når det er én ting, det er én ting, og det nå kommer til romantikk, da er det gammeldagsene. Da sitter dere på gjerdet og venter på at vi mannfolka skal drite oss ut og ta sjekketips, ikke sant? Så er dere som avgjør, skal ikke. Jeg mener, er du så lite utstyrt som jeg er fra naturens side, så er det flaut, ikke sant? Det var så flaut, at jeg slo av lyset. Jeg slo av lyset, tok mot meg, tok den fram i handa og la den opp i handa på kona. Og hva sier dama for noe? Nei takk, jeg røyker ikke. Rema 1, Rema 2, Rema 3, Rema 4, Rema 5, Rema 6. Når man ikke har noen kjæreste, dere, hvem er det man da forventer at man skal få den beste bursdagspresangen fra, tror dere? Det er mamma eller pappa. Ja? Og i dette tilfellet så var det pappa, for den presangen så veldig spennende ut. Så jeg satt og ventet til alle var gått, og så begynte jeg å åpne. Og jeg har bare lyst på å dele med dere hva jeg fikk. Mine damer og herrer. En dings. Ja. Tusen takk, pappa. Du har hatt litt dårlig tid. Vært på Nille 29, takk. Altså, hallo. Tusen takk. Det er en fordel. Den er i tre, min navn er. Ja. Og så kan man jo da tro at kanskje den er... Ja, at den i hvert fall er en del. Neida. Den er i to. Så tror jeg det har blitt en liten produksjonsfeil. Denne her. Jeg er produsert i Tjekkia. Det er en ann som svømmer i en dam. Det der er en religiøs ann. Produsert i Romania. Og så har man satt den sammen da i Polen. Hva får vi da? En ann som var på vei sydover, mine damer og herrer, da han traff trikken. Ja. Ja. Bankkrasj, så var ikke han så veldig kul lenger, liksom. Og da var det bare begynt å tenke, pappa, hva er budskapet? Vær så snill, fortell meg, hva er det? Og da kan jeg tenke meg at det er noe sånn som, kjære Rigmor, jeg vet du har møtt veggen. Men nå kan det bare gå én vei, Rigmor. Oppover. Du, ja. Hvorfor står vi og ser på hverandre på denne måten her sånn? Jo, men alle gjør det på TV for tiden. Ja, det blir ikke noen stand-up comedy av det. Nei. Å. Andre ting som irriterer meg, det er forskere. Fordi at det hjelper den forskningen øst til å takle hverdagens utfordringer, liksom. Nå har de brukt 30 milliarder kroner på å finne ut hvilken slags ringer det er rundt Saturn. Men de greier ikke å lage en makrellboks som ikke spruter når du åpner den. Og de greier ikke å lage persienner som henger rett i vinduet. Eller en teiprull der det er mulig å finne skjøten. Eller et se og hør uten Jahn Teigen.
Det virker like umulig som å få laget en handlevogn uten dette der ene hjulet som snurrer feil vei. Men det samme inne i butikken, altså på Rimi, så er det faktisk ganske mange ting som irriterer meg. Hvorfor har de slik lys inne på Rimi som gjør at folk blir stygge på Rimi? I dette her slags blåaktige lyset der inne så ser Nåsson min ut som en frøloff. Og det å være på Rimi er den eneste plassen jeg kan være faktisk ligne på mitt eget førekortbilde, altså. Men la det være med det. Rimi har sine fordeler. Og det er, altså, en annen ting som irriterer meg på Rimi, bare for å ta det, det er at når du er ungkar og står der og handler, det er ikke så lett, altså, for da blir det liksom sånn der, elle-melle, kotlet til kjøttdeig. Men all right, det er billig på Rimi, men det er lite å velge mellom. Det er det du kan kalle for Rimi-tankegangen. Og jeg lurer litt på hvordan blir det hvis den der tankegangen der får bre seg. Altså, det er billig og lite å velge mellom. Tenkte liksom, jeg gruer meg til den dagen Rimi skal opp til klesforretninger, for eksempel. Og tenkte Rimi-restauranten, kort og grei meny, kjøtt, fisk. Og så frisørsalonger reklamerer da med Rimi-klippen, kroner 49,90. Og så kommer du inn i frisørsalongen, der er det liksom to frisyrer å velge mellom. Enten så blir du seende ut som Odd Nerdrum, eller så blir du seende ut som Frode Alnes. Nå finnes det også andre samfunnsområder der Rimi-tankegangen har bredt seg, og det er blant norske popartister. Fordi at alle sanger de lager høres jo helt like ut, og så er det billige rim. Og det jeg lurer på er at der har jo Rimi-tankegangen tømmet. Og et eksempel på Rimi-tankegangen, der alle sanger høres helt like ut uansett, det er Åge Aleksandersen. Og nå har han kommet en ny plate med hud og hår. Jeg vil ha det med hud og hår, jeg vil ha det med pupper og lår. Altså, det er så bra rim. Men jeg synes altså, det er moro å lage skyggelåter, som jeg kaller det. Det betyr at jeg lager en tekst, og så lager jeg en melodi, som jeg tror at Åge Aleksandersen også kunne ha skrivet. Og den går sånn. Nå sitter jeg her og skal snakke vise til ære for folkene i alle land. Den skal være til fattigmanns trøst, for sola skal skinne og elva skal ringe. Du skal bli min, og jeg skal bli fin. De spørsmål vi har, de skal finne sitt svar. Og det skal du vette, jeg er bare en stakkars kar. Det er ganske irriterende, altså. Du kommer ikke inn her. Hvorfor ikke det? Ja, ja. Men jeg har nå blitt 26 år, og det er en veldig artig alder for mange, men ikke for dørvakter, for det er pensjonsalder for dørvakter. Og da er det liksom, jeg spør meg, hva gjør de da liksom? Det er ikke så veldig mange yrker som du liksom kan dashe i bordet med et ark hvor du står at du har 3 ukers korrespondansekurs på dørvaktskolen, liksom. Synes dere ser for dere liksom en dørvakt som skal prøve seg som bilselger? Vi var jo inne på dette her med argumentasjonsteknikk. Og dere vet jo at de alltid argumenterer i enstavelsesord, altså. Ta dette her sånn når det er fullt hus. Så kommer man, og så tror man at man bare kan gå i «Det er fullt!» Ja, nei, greit, jeg venter litt. Så går døra opp etter et par minutter, der spretter noen folk ut og ha det bra, takk for i kveld. Og da tror man automatisk at det er din tur til å gå inn, så liksom du tar et skritt igjen. Sa ikke at det var fullt? Jo, men nå har det jo gått noen folk ut. Er du kranglet, eller? Ja, nei, jeg er ikke det, men hvordan kan det være fullt når det har gått noen, liksom? Det bare er sånn! Og det er fordi de kan bare snakke i enstavelsord, disse her Ronny-folka, altså. Og tenk deg da hvis vi får en sånn som bilselger. Ja, hei, vi skulle gjerne hatt en bil. Ta den her! Ja, hvorfor skal vi det? Den er rød! Ja, den Fiestaen er fin og rød. Men nå skjønner du, det er familien vår på 7, så det blir kanskje... Er du kranglet, eller?
Eller liksom, kan tenke meg hvordan det hvis jentene kommer inn og møter en gynekologvikar som har vært dørvakt. Ja, hei, jeg har litt problem med... Legg deg! Ja, nei, nå det bare... Spre beina! Jeg vet ikke om jeg har følt meg helt... Altså, ikke det at jeg går til gynekologer, altså, men... Hvis jeg var dame, liksom. Nei, så det kan sikkert ikke være så jævlig lett å være dørvakter. Og lett kan det heller ikke være hjemme hos dørvakter. Det tror jeg ikke, altså. Fordi de ikke så jævlig flinke til å lære bort ting, og det sikkert fordi de kanskje ikke har god erfaring med å være lærere heller. Syns dere ser for dere en sånn Ronny som jobber som lærer? Altså, jeg hørte en historie her nå for et par uker siden, hvor det var en som var lærervikar i første klasse, og skulle ha stavekonkurranse. Det det man gjør etter at man ferdig med Fifi og Fofo-boka, liksom. Og han står der også, ja, Lise, kan du stave ordet sol? S-O-L. Ja, det riktig. Og hvordan det da hjemme hos en døvak, liksom? Han vant til bare å følge ordre. Nå det pisset til en gå piss, og han gjør det, liksom. Jeg kan tenke meg det starter allerede på utgangsdøra, som er bruksanvisning. Trykk håndtaket ned. Skyv døren frem. Lukk døren igjen, men pass da på at du har gått inn. Eller juskartongene, liksom. Klipp her, men pass fingeren. Og når da, kan tenke meg, altså, damene til disse Ronnyene, altså, grunnen til at jeg sier Ronny hele tiden, det fordi dere har lagt meg til at alle dørvakter her i byen, de heter noe på R. Det liksom Roger, Ronny, Rolf, Roy, liksom hele gjengen. Det kanskje ikke så rart, da blir du døpt Ronny, så har du ikke noe valg, du blir dørvakt. Men det ikke noe bedre med de damene de har, disse aerobik-instruktørene som de har til damer, liksom. De heter jo liksom ikke Jeanette og Michelle og sånne lekkere navn, liksom. Det Laila. Så hørte jeg og tenker hvordan det når Laila da kommer hjem etter 2 timer på aerobikken og sa herregud, Ronny, kjøleskapet låst. Hvorfor det? Det fullt. Tusen takk på meg. Jeg heter Tommy Sterling. Vi ser oss her. This very nice guy here, and this Lord talking about Ashley's around talking about from America, it's the States. I remember to know go. He lives in time where you tag a brother. Take care of it, and it's back in now, and it's great to see. He's been Las Vegas everywhere, he's talking, and he's a very friendful man. If you want to take it, come on and take it over to Stephen Fletcher! Yeah. Thank you. Thank you very much. I want to start off tonight by saying I'm sorry. I am sorry I'm speaking English, but your language is hard. Because all your words sound the same to me. For example, rumpa prumpa lumpa. No, it's not easy. I get mixed up. I went into a shosk yesterday. I asked for pulsamid prumpa. Don't laugh, it tasted like shit. I am trying to learn though. I'm trying to learn. And the way I'm trying to learn is a little different. I'm watching TV. You can learn a lot from TV,
But there's one show I just cannot understand one thing these people say. You might know the show. It's called Till Give My. American TV's better, because American TV, they can take a small thing and make it real big. Good example, Rescue 911. It was a cold December evening, 1994. Fred and Carol Stanton had just come home, and they were relaxing in their living room. Well, I just came home from work, and I was relaxing in my living room. And that's when I heard it. Bang! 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 My son was in the kitchen cooking popcorn. The cover came off and one of the uncooked popcorn hit him in the eye. So I called 911. Rescuers were there within hours. George McGregor of the Randolph County Fire Department was the first to arrive. Well, I've been working on the Randolph County Fire Department for 15 years. And we ain't never seen anything like this. We came in and little Johnny was there on the floor. We were kind of scared because he had a fever. His temperature was going up. And we thought he was going to pop. For an alarm? Ja, vent litt, da. Vent litt? Hei, bartender, får du lov? Har dere noen gang bestilt en øl I en bar? Har dere det? Det har jeg også. Jeg går bort til baren og så sier jeg, hei, bartender, kan jeg få en øl? Hva får jeg til svar? Ja, ja, bare vent litt. Og jeg, den idioten, står der og venter. I stedet for å gå et annet sted, så begynner det å bli litt småirritert, så roper jeg, hei, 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 kender, nå må du få en øl her, altså. Slapp av, din tur kommer, det andre skal øl før deg, bare vent litt, skal du få ølen din. Til slutt så blir det så irritert at det begynner å plystre sånn, kender, kom igjen, det var dårlig plystring, men kender, kom igjen, nå må du få en øl her, slapp av, jeg ikke noe vanlig husdyr, her har du ølen din, 38 kroner. Da stikker en liten faen I meg. Når han da sier, her har du ølen din, 38 kroner, så sier jeg, ja, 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 bare vent litt. Og når han da sier hei, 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 jeg må få pengene mine, jeg må få pengene mine, så jeg slapp av, det andre skal ha penger før deg, din tur kommer, bare vent litt. Bare slapp av. Du, tenk hvis dette skulle utvikle seg. Har du sett disse her kelnerne som går rundt? Altså, før I tida, da var en kelner. Så da gikk de med sånn ordførerskjede, og vi var på en måte trygge på at vi fikk det vi fikk. Det var bare å lytte på vinen og hive den I seg og drikke, og alt var greit. Nå I dag, så det sånn frøken Norge-modeller de har kastet på drakter og klasper de på greva og sagt ut og server. Har dere lagt merke til når dere ber om en regning på en restaurant I dag, så får dere regningen skjult. De brettene to legger på bordet og stikker av som faen hver jævla gang. Tenk hvis jeg skulle gjort det samme. Jeg har vært baker, dere ser dere vel for så vidt, kanskje. Jeg jobber som baker hvis noen skulle kommet inn til meg og sagt, du, Eddie, hva koster et kneipbrød? Skal jeg få regning? Regning. Lykke til! Hjertelig takk! Ja, vær så god. I can't do sports. I smoke too much. No, I'm trying to quit, though. I've been using this nicotine plaster here. No, it works. It really does. The problem is I keep eating. So now I have to wear this damn cheeseburger plaster.
No. This is something that bothers me. They say cigarettes are bad for you. We know this. We're not idiots, okay? But on the box, they have these warnings. This one here says, warning, 1,400 Norwegians die each year of cigarette smoking. Oh, come on, we know this. I think alcohol is more dangerous, and there's no warnings. I think alcohol should have warnings. Warnings of things we don't know, like drinking this beer might make you sing karaoke. what's this one here say? Warning, drinking this beer might make members of the opposite sex look better than they really are. I wanna see on every bottle of alcohol the warning, 1,400 Norwegians were born last year because of alcohol drinking. Now wait a sec. That's true. It's true. I can picture a little girl going up to her daddy. Daddy, where did I come from? Well, Margarita. I can't answer that. You go ask your brother Tom Collins. My wife and I have a new baby. Not because of alcohol, it was planned. We planned it very well, in fact. We videotaped it. Now, do this. You have to do this. You videotape the birth. You don't have to show anyone. But when the baby is 5 or 6 years old and he's being really bad, you put that video in, sit him down, and play it backwards. We can put you back. Ta imot Jonas Rønning! Altså, en ting som har blitt et problem nå i de største byene i Norge, og ikke minst her i Oslo, det er tigging. Det er helt umulig å gå på gata uten å bli stoppet av noen som skal ha penger av deg. Og de er frekke. De har masse unnskyldninger for å få penger. Jeg ble stoppet av en kar her som sa, «Hei, har du 1,000 kroner til en kopp kaffe?» Er ikke det litt mye, da? Ja, men det er god kaffe. Og så er det altså som stopper litt sånn, hei, har du en krone til en mobiltelefon? Så jeg hadde ikke noen penger da, så jeg ga mobiltelefonen min da. Ring meg. Så jeg var i jula, ble jeg stoppet, så var det en kar som sa, penger, så jeg ga han liksom, var han juledag og var litt barmhjertig, så jeg ga han en tier liksom. Mer! Mer? Ja, det er annen juledag, vi har 100% vi da. Og så de hippeste tiggerne, de gjør 2,000 per dag, altså. Snart er det sånn at tigging er et eget yrke. Du får fagbrev i tigging og valgfag på ungdomsskolen. Og så de her overalt snart møter en beskiløper, liksom. Har du 5 kroner til en quick lunch? Altså. Men det er noen som sier det som det er, da. Jeg ble stoppet på gata, og han kanskje sa, har du 5 kroner til en øl? Da ble jeg mer interessert i hvor han får tak i en øl til en femmer, altså. Ikke sant? Men altså, Rune Gerhardsen vil ha bøter for tigging. Men det er bare å gi dem nok en unnskyldning. Kan du hjelpe meg å betale den bota? Jeg skal snakke om et kvinnelig fenomen, mine damer og herrer. Det kalles for forhurpelsesprosessen. Det har vært registrert tilfeller allerede nede i 7-årsalderen, men som regel så inntreffer de sånn i 20, par og 20. Kjennetegnes ved sånn, de sokkene som ligger der tror de går av seg selv. Og dessuten det lukter øl av deg, vi kan være hjemme og kose oss. Ja, kjempekoselig liksom. Forhurpelsesprosessen den gjør at det skiller seg, kvinner blir på en måte litt forskjellige. Den ene typen blir liksom de som blir sånn kjæringer. Ja da. Så var det to par av meg sånn som dro til syden, ja da. Otto, han tåler ikke den maten her nede, han som tar med seg noen joikakaker. Ja da. Så røyker i vinnertipp og står sånn, ja da.
gå med grilldresser, det helt vanlig for de. Det sånn mørke, sånne litt glatte stoffer med sånn rosa stripe over. Og så står mannen bak, han heter Otto. Og så står han med videokamera i alle ferier. Og hvis jeg har vært i syden, så har han en sånn hvitt øye, for han har gått med videokamera hele sommeren. Det var kjæringene. De kan jo høres, disse kjæringene. Hvis du går tur i en sånn der bordeslag, så hører du disse kjæringene ut alt han. Henry Arndt! Nå kommer de etter burgera dine, så gir vi dem til King. Jeg var ute for å kjøpe meg klær for første gang på 4 år. Jeg har hatt litt dårlig råd. Og jeg gledet meg som en liten unge til å gå ut og handle, altså. For før så var det sånn at jeg kunne bruke en hel lørdag bare på å kjøpe et par sokker. Fordi det var så mye fine damer i butikkene. Alle klesbutikker hadde en deilig dame som jobbet som ekspeditør. Og derfor så gledet jeg meg nå skikkelig mye til å komme ut i klesbutikken. Spurta ned på Oslo City og bli dritskuffet, altså. For det er ikke noen fine damer som jobber i klesbutikker lenger. Nå er de 1,75 høye. Kortklippt hår som de har bleket. Og så heter de Sven Kennett. Ja, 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 ro ned. Ja, hallo, hallo. Ja, jeg skulle gjerne hatt et par ord av. Ja, vet du, Gud, det ser jeg at du behøver. Makan, altså, de ser jo helt slitt ut. Ja, bli med meg. Bli med bort til Olavoksene her. Ja, ja. Ja, ja, kom, ta den med, og så bli med bort til prøverommet. Og prøverommene, de er ikke sånn før de heller. Før var de svære, deilige, og så var det sånn dør du kunne lukke etter deg. Og det var veldig bra, for meg, jeg vet ikke om dere ser det, men jeg veier faktisk over 0,1 tonn, ja, altså. De prøverommene er nå delt opp i 5. Døren er fjernet, og det er erstattet med en klappdør som dekker meg herfra til hit. Og da er det veldig enkelt for meg å stå inn i denne båsen og skifte til bukser uten at det skal virke som jeg flørte med Sven Kenneth på utsiden av døren. Ja, nei, altså, kan du snu det? Og jeg har jo litt problem med å finne riktig størrelse, da. Så den buksa her var ikke noe unntak til heller. Den så ut som han var sprayet på meg den også. Og jeg kommer ut av klappdøren, og det bare smeller fra sønket. Nei, men Gud, hvor skjønn du er! Kjøper jeg Olavbuksa da, liksom? Ja. Fy faen, Tommy, den buksa var vel noe kort og litt trang. Ja, ja, men Sven Kenneth synes jeg er skjønn i den. Og det får meg til å begynne å tenke litt på sånne Sven Kenneth, eller blir også kalt homser, da. Hvordan finner de ut det i voksen alder at bare, vipps, nå er jeg homser, liksom? Går de opp og ned, Karl Johan, og liksom, ja, det er den fine dama, og det er den deil og sjekt i brødet hennes, da jeg... Nei, Gud, se på den deilige gutten. Ok, jeg er homo. Jeg innrømmer dem. Det er sånn er det bare blitt. Da er det fint å ringe hjem til far på Toten. Ah, pappa, du aner aldri hva som skjedde med meg i dag, altså. Jeg er opptatt av en ting, jeg. Det er at det er dette her med reklame på TV, det er litt sånn... Vi blir litt lurt av og til, det har jeg et visst inntrykk av. Altså, jeg mener, det var en reklame som gikk en gang på at hvis du sitter på toalettet og ikke leser aviser av VG, så liksom det er forferdelig kjedelig. Altså, jeg har jo en IKEA-katalog, den funker ganske bra, den liksom. Men, altså, men det er sånn at hvis du går inn på et offentlig toalett, for eksempel, du trenger ikke mer VG for å gå inn der. Altså, det står det alltid skrevet så veldig mye rart på veggene. Altså, et toalett jeg var inne på, så stod liksom, satt du på toalettet der da, så stod det liksom, se opp for limbo-danseren. Hallo? Eller et annet toalett jeg var på, så stod det liksom, tren til Wimbledon, se andre siden.
trente Wimbledon, se andre siden. Så kan du sitte der da, spille litt lommetennis. 15 love. Og slipp du en fjert, og så har du alltid få nabotoalettet. Quiet, please. Vi som røyker, vi har jo et problem når vi skal fly innlands, fordi at uansett om du skal fly til Svalbard, som tar 3,5 timer, så får man ikke ta seg en røyk, liksom. Nei, mener, det er jo bare å røyke det. Hva skal vi gjøre? Kaste deg ut. Jeg leste en sånn statistikk, og den fortalte at sjansen for å falle ned i en flyulykke, den er faktisk 4 ganger større enn sjansen til å vinne toppremien i lotto. Da begynner jeg å tenke, lottomillionær er ikke som andre millionær. Altså, hvorfor er det sånn at de fleste som vinner toppremien i lotto, de er over 70 år, ungkarer? Så, Ola Knotten, du har nå vunnet tidenes største lottopremie. Hva har du tenkt til å bruke pengene til? Jeg har nå ingen slettninger, og jeg har nok penger fra før, så jeg setter meg i banken. Ja, men Knotten, du skal kanskje spandere på deg et godt måltid mat, eller et eller annet i anledning dagen. Jeg trives nå best med kald grøt og fersk. Og så hvorfor i svarte helvete er det aldri en alenemor på 35 år med 2 barn som sliter av seg en dårlig betalt vaskejobb, som vinner toppremien, står frem i Dagbladet VG og sier «Jeg orker ikke mer, jeg sier opp møkkajobben, jeg tar med meg barna på jordomseiling, de skal få det de har lyst til, og jeg skal drikke champagne til frokost hver jævla dag!» Helt fra Stavanger, han jobber egentlig som, han er dataingeniør. Så han kan Space in Wonders veldig bra, sier han. Ta imot Hans Morten Hansen! Tusen takk for det. Jeg vil innledningsvis si at det har vært uhyggelig mye, eller rett og slett uhyggelig lite, sex og banning til nå. Det er i ferd med å endre seg drastisk. Det er klart, altså, mange sier at banning kommer av et begrenset ordforråd, liksom, sant? Jeg kan i hvert fall 150 år synes faen er helt ok, jeg, altså. Ingen problemer med det. Men det jeg har tenkt, og jeg vet det høres helt absurd og utenkelig ut for dere når dere ser meg, liksom, i dag. Som en smekker og velbygd ung mann. Men det gikk faktisk veldig lenge før jeg hadde min seksuelle debut. Hvor syk den høres ut, jeg er klar over det, det er helt absurd. Det gikk altså, jeg hadde tatoveringer før jeg fikk meg et nummer, det sier jo litt. Skikkelig gale. Og når dette da omsider skulle skje, det var med min første store kjærlighet, selvfølgelig. Og når jeg traff henne, så visste jeg veldig lite om dette med utveksling av kroppsvæsker blant mennesker som er oppriktig glad i hverandre, og sånne ting. Og det mest spennende jeg hadde gjort, det var liksom å sykle over fartsumpa med pipen i neven og sånn, og synes det var helt ok. Og så traff jeg da omsider min livs første store kjærlighet. Og hun var jo da ikke noe funn rent sånn IQ-messig, for å si det sånn. Ikke det at det har noe med meg å gjøre, men hun var ikke noe funn. Det var jo ikke. Det var jo ikke. Hun kom fra en plass i Stavanger som heter Hinna. Det eneste Hinna hun har hatt var den i adressen, for å si det sånn. Og
hun er... tusen takk. Hun er kjæringen her, da. Som sagt, så var det jo det store i mitt liv, da. Og jeg blir jo stadig vekk minnet på henne, liksom. I treffene stadig vekk. Ikke stadig vekk, men av og til. Og nå hadde hun etterpå seg jobb på sånne ting, på sentralsykehuset i Rogaland. De brukte henne til å nullstille IQ-måleren med. Der oppe. Og da hadde ikke liksom hjertet til å si at... du satser ikke litt vel høyt nå, gjerne. Men så blir jeg stadigvekk minnet på henne da, liksom, sant? Og når jeg liksom rusler rundt i Stavanger en lørdags formiddag på torget og ser på de andre grønnsakene som ligger der, liksom, så... så det er henne, liksom, med en gang. Og jeg hadde jo som sagt ikke peiling i det hele tatt, og hun var jo usannsynlig dreven, viste det seg. De kalte henne for Stavanger Open. Ikke helt uten grunn, for å si det sånn. Når vi da hadde denne, eller når jeg hadde min debut, hun hadde jo begynt for lenge siden, hun. Så var jo det selvfølgelig da veldig fort gjort, for mitt vedkommende. Og hun klagte jo da veldig på liksom at jeg var skikkelig dårlig i seng og sånn, og det syntes jeg var veldig vondt og urettferdigt, for hvordan kan du si det etter et snaut minutt, liksom? Da. Det er jo et veldig, veldig spinkelt grunnlag å uttale seg på. Men i hvert fall, dette skulle skje hjemme hos henne, hos foreldrene hennes i deres vannseng, og det var sånn utdempet helvete på en 12-15 kvadratmeter. Og utdempet vannsenger, det er problematisk for oss, er litt dypt gående, kan du si. Som sagt, dette var jo veldig fort gjort som mitt vedkommende, hun holdt jo på en stund lenger. Så jeg hadde jo sett mye på film og visste at det var kult å ta seg en røyk etterpå mens hun gjorde seg ferdig, så tenkte jeg skulle ta meg en røyk. Og da slenger jeg liksom bare beina over kanten, og da detter alt jeg har liksom ned mellom madrassen og rammer i denne saken her. Og hun holdt på. Og i det jeg lette på skalkene for å ta røykpakken min, så kommer det 2,5 tonn med vann liksom og bare... Så satt jeg der da med 2 20-kroninger og en brevåpner. Det er jævlig problem. På postordere kan du få alt du trenger. Du kan få trådløs gitar, nuppefjerner, mopptøfler, snakkende bildekk og syngende roser. Men skal du ha en søster, snakk med bror. Jeg bor på Manglerud. Det er en bydel i Oslo. Det er bydelen der oppe på Manglerud. Der heter det Manglerud. Det heter Manglerud der. Så der har jeg startet et firma som heter Manglerud Initiativ. Så det er helt nødvendig oppå der. Altså, det er så mange depressive mennesker oppå der at dere ikke trodde det. Så de har mistet helt initiativet. De går bare på kjøpesenter og sitter og kuker lurer hele dagen. For eksempel på kjøpesenter oppe i Antasje, der er det en kafé. Og der er det en fyr som blir trillet inn fra gamlehjem og sitter der i 12 timer og sånn. Med en kaffe, så det er ikke min mening å mobbe han. Han er sikkert en hyggelig fyr, men han, ja. Jeg vil ikke si mer om det. Jeg skal tilbake dit senere. Jeg liker meg veldig godt her, og sitter og slapper opp på kjøpesenteret. Så kjøpesenteret er undervurdert. Det er ikke så komisk som man skulle tro. Så jeg meldte meg inn i Senterpartiet, da, og har tenkt å ha en stand der for Manglerud Senterpartiet. Det skal stå der, Manglerud Senterparti, et parti for Manglerud Senter. Så det er fint, da får vi stemmer. Det kjennes helt tørt. Jeg er da den eneste jenta. Og når alle de andre gutta
snakker om politikk og ting som foregår i tiden og sånn, da snakker jeg om følelser. Så klart. Dette er med intime betroelser, dere har hørt det? Intime betroelser, spesielt de intime betroelsene som går i 350.000 i opplag. Den type intime betroelser har jeg litt sånn som for. Da skal dere få en av meg. Hvor mange er vi her da? Ja, ok da. Allikevel. Jeg er ulykkelig forelsket. Tenk det. Det er som ulykkelig forelskelse som det er med visdomstenner. Råtne visdomstenner. Du vet at du burde kvitte deg med den. Og få den liksom ut av systemet ditt. Men det er på en måte smerten som gjør at du føler at du lever. Vi jentene, vi pleier å ha en sånn uformell konkurranse i ulykkelig kjærlighet. I det siste så har jeg da ikke blitt invitert til å være med, fordi at jeg vinner alltid. Altså, men jeg er ulykkelig, jeg. Det begynte jo bra da, selvfølgelig. Det begynner jo alltid bra, det begynner sånn. Og så traff jeg en sjelebror. Jeg mener, han var mann med stor M. På en måte så fylte han opp behovet mitt i smertegrensen. Det var bare helt fantastisk. Vi kunne snakke hele natten. Og snakke og snakke og snakke og snakke og snakke. Men så kom vi til den fasen i et hvert forhold da, hvor du bestemmer om man skal gå videre. Om man skal bli kjærester og sånn. Noen ganger så er livet som høstutstillingen. Du vandrer fra rom til rom, du skjønner lite eller ingenting, det er kø overalt, og innimellom så mistenker du at noen holder deg for narr. Hvorfor står vi sånn da? Alle gjør jo fremdeles det på TV, så... Blir det noe stand-up på det da? Vi får se. Jeg jobber som flymekaniker på Fornebu, da. Det liker jeg veldig godt, og så sto jeg der i februar i fjor, og det var 20 kuldegrader og kjempekaldt. Og så lurte jeg på, så sto jeg der helt alene, ingen så meg, så bare sånn, jeg lurer på om det virker fremdeles, jeg. Jeg lurer på om det virker, så jeg bare, så sto det en sånn Boeing 747 foran meg, og så bare sånn, så lista jeg meg bort, og så bare 43 år, og sånn, det er ingen som ser meg nå, så bare sånn, bing! Tunga satt fast! Tunga satt fast, og jeg bare sånn, så var det ingen som hadde sagt til meg at det flyet skulle til Bodø. Jeg jobber jo faktisk i radioen, jeg, når jeg ikke står her. I P3, der er jeg programleder for program som heter 10 i skudd. Og det har gjort meg litt bekymret for fremtiden min. Ja, for betyr det at jeg da skal bli Norges nye Vidar Lønn Arnesen? Og betyr det at jeg om 20 år da skal stå og lage mimreprogrammer? Og lengte tilbake til 1995? Ja, alle sammen, hyggelig å være her sammen, dere. I dag skal vi mimre om 1995, og vi husker jo alle det året, dere. Ja, og bli med og syng alle sammen. Teksten vil dere se nederst på skjermen der. Så bli med og syng nå igjen av slagerne fra 1995. Move your ass! Rise your hands in the air! It's so nice to see! Ta slutten en gang til. Altså, før han gamle Peder det store hadde, så hadde han buksa full av hummer. Du skjønte ikke det? Ikke heller. Skål. Så vi har da en underavdeling som heter Mangler du bra damer? Så det er da et eksempel på noen av dem her på veggen. Det var noen tidlige medlemmer av firma, det er vel Malta, en eller annen Rubens eller noe. Så det er Mangler initiativ har da en rekke andre underavdelinger da. For eksempel Mangler du gode ideer. Det er for eksempel for sånne stand-up komikere som ikke har noen ideer. Så det ordner vi for dem da. Så da får de masse gode ideer til disse showene sine. Og så er det et firma som heter Mangler du egne meninger. Det er sånn, vi skaffer egne meninger til deg.
Ja. Så det går fint. Det er fint å få egne meninger fra andre. Så det kan man for eksempel snakke om en rekke politiske partier da, som skaffer egne meninger til deg. Takk. Så har du damene da, vet du. Damene er heldige. De har en haug med produsenter rundt om i verden som lager batteridrevne hjelpemidler for dem. Og jeg har en kompis hjemme i Stavanger. Han har butikk, og han selger sånne batteridrevne greier. Da skjer skader der også. Der kom da kjæring Russland inn i dag, sa hun, jeg skal ha en vibrator. Jeg er ikke redd for å si det heller. Vibrator, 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 vibrator. Ja, slapp av, slapp av, slapp av, slapp av. Så, ja, jeg har de på veggen bak her, sier jeg. Hun står og kikker litt, og så i... Ja, da tar jeg den røde med den hvite toppen. Kan faen ikke få den, sa han. Det er termosen min. Så det kan gå gale. Takk for det. En annen kjæring kom inn. Hun kjøpte en relativt kraftig, heftig sak. Strøyk på dør, kom ned etter en uke, ville ha pengene igjen. Og ikke mer tenner igjen i kjeften, stakker. Så det er jo... Alt dette bruken. Jeg har jo da jobbet i et oljeselskap i veldig mange år. Det vet ikke dere hva jeg er på Østlandet sikkert. Men det er de som sørger for at bilene dere sviver. Vi har en del plattformer i Nordsjøen, hvor så pumper på olje og sånn spektakel. Der jobber det noe som vi kaller for cateringdamer. Og de er bygd mer for komfort og lange turer enn fart og spenning, for å si det sånn. Jævlig svære damer. Og det... En av damene våre ute da på plattform, altså for å si det sånn, hvis du får lyst på en catering-dame, så har det vært jævla lenge offshore, altså. Det er på tide å komme seg i land. Og en av disse damene våre, hun hadde seg til en liten bag en container da på dekk med denne batteridrevne saken sin, og så sklei hun i oljesøl, gikk rett i fjorden. Hun fant det ikke før langt ned i Middelhavet. Hun brukte Duracell-batterier i sin. Sluttet aldri. Og så, vet du, plutselig den dag så fikk jeg en brosjyr i posten fra en elektrobutikk i Stavanger. Liksom tenkte, det må jo være noe i hvite varer for oss gutter også, sant? Og da på baksiden der stod det liksom, Volta, støvsugeren med skikkelig drag. Tenkte jeg, aha, tenkte jeg. Dette må man ned og se på. Så jeg reiste ned til den der skjeden som averterte med dette greiene her. Stod det et skilt i døra og kom inn og se Siemens Volta Nilfisk. Så tenkte jeg, er det lov? Gikk inn i kjerpå, der hang der et jævlig skilt i tak, hvor det stod «Nothing sucks like Electrolux». Og da var det jo på en måte gjort, for å si det sånn. Da kjøpte jeg en 2200-watts Electrolux-sak, for like mange kroner, tok jeg med hjem, stappte i kontakten, fyrte opp og heivet ut utstyret. Da gikk det gale. For nemlig, jeg fikk nøtten inn først, jeg. Sånn. Og jeg ble jo umiddelbart uhyggelig langballer, for å si det rett ut. Skikkelig gale var det. Sånn. Og jeg er jo veldig glad i, om sommeren og sånn, å bade naken og kose meg. Eller liksom, føle av friheten på en måte. Det måtte jeg slutte med. På det første så kjennes det ut som det var, jeg stod i bånd uansett hvor dypt det var ute. Og når jeg da fikk opp litt fart, sant? Så så det ut som det var to dunete annunger bak meg der og duva, liksom. Og folk sto på stranden og hev smuler til meg og greier. Sant? Og måkene var nede og hakka litt og greier. Det var skikkelig, skikkelig jævlig. Så det jeg ga opp det prosjektet. Men de siste årene også har det jo kommet noe jævla nivs på markedet for oss gutter, vet du. Sentralstøvsuger. Det er nivst. Det er nivst. Jeg har en kompis som bor i sjette etasje i en blokk med sentralstøvsuger. Det er ikke anbefalt hvis du skulle bli rimelig kåt en kveld, altså. Det er ikke bra. Han prøvde systemet der, ser du, og det gikk ikke for han for å være langt ut på plenen, for å si det sånn. Han er nå... Han er nå innehaver av den definitivt lengste pipen i hele Rogaland, det kan jeg love dere. Når han skal på karneval, så stiller han skvett nagen, så han snapper ned og sånn bensinpumper han. Tusen takk for meg, Hansen og navnet. Ha en god kveld.
veldig bra stativ her i dag. Kan få sånn motorhead hvis jeg vil. Jeg går inn i en Rimi-forretning. Fredag har med meg 300-400 kroner, så kjøper vare for det. Så får du ganske mye vare på Rimi. Sånn ganske anselig haug. Og så når du liksom betaler for varene da, så er det første og eneste den her blonde kassadama spør om, det er, trenger du pose? Altså, hva tror du liksom at vi skal svare da? Nei, jeg bor like nærheten her, så jeg går gjerne et par turer frem og tilbake, liksom. Det er deg? Meg, ja! Samboeren min var ute forrige fredag, og så kom hun en jævla sent, altså sent og sent, 4.50, ja, ikke sant? Og så bare listet seg hjem og var så stille og opp med døren og bare så rolig, ikke sant? Og tok av seg klærne og bare opp i senga og la seg ved siden av meg og så bare sånn... Johnny, sover du eller? Johnny, sover du? Og jeg bare... Deng! Og jeg bare så et sånt der gap, og så fikk jeg følelsen av at det datt et sånt der hylle fra Vinmonopolet ut, ikke sant? Og etter det så kom det 40 Prins Mill, og så kom det 6 Fred, 6 Hvitløksfed da, fra en sånn restaurant Capri, og jeg bare sånn, deng! Alright, alright. Hun er hypp på meg, tenkte jeg, nå kan jeg prøve meg, her kan det bli noe. Så jeg tenkte, jeg tilnærmet meg henne da, og så sa liksom, hei, hvordan har du hatt det? Og jeg har hatt det kjempekult, altså det har vært kjempeflott. Åh, det er så deilig å være hjemme hos deg, altså Stig. Og så var det bare... Og gjett om jeg fikk sove resten av den natta der. Det er greit. Men dagen etterpå så skulle vi da ut og handle, ikke sant? Og så hun skulle jo da være med, men hun lå jo som et vrak i senga. Så jeg tenkte, ok, derfor jeg drar alene, og så det første jeg hørte da gikk ut døra sånn, Johnny, ikke glem å kjøpe et par truser til meg! Nei, nei, det står på lappen, ikke sant? Så jeg bare farta til en sånn der kjøpesenter hvor du har alt, ikke sant? Der får du kjøpt kaviar, og så får du kjøpt høytrykkspiler. Og hvis du skal ha biljardbord, så har du det, så du har sånne store kurver der, sånn, ikke sant? Ding! Så du bare går rundt sånn og koser deg. Kjempebra! Og så var jeg på vei ut, så plutselig så tenkte jeg, åh, jeg har glemt trusene til kjæresten min, tenkte jeg altså bare tilbake til truseavdelingen og sånn, morgen jeg skulle gjerne hatt et par nattsvart blondebody med brede skulderbånd og gjennomsiktige blonder, og så skulle jeg ha 2 fløyelsbody med blonde foran eller på siden, en skal være åpen i halsen, en skal være høy i kragen, og så skulle jeg ha et par matchende stay-ups, det matcher det, ja, ja. Og så skal jeg ha en sort tunika med gjennomsiktig blonder i utringning foran, som fremhever hennes figur. Ja, det skal være høy skjæring på den, og den skal være svart. Og så skal jeg ha en Rio-body med bøyler som løfter og støtter. Den skal det også være høy skjæring på. Ja, og den skal da være da lett tilgjengelig snøring foran, og så skal det være knapper nederst. Om det skal være stretch-effekt? Ja, gjerne stretch-effekt. Og så skal jeg ha et par enkle boksershorts til meg. Hallo. Dette er et komikerbord. Hæ? Komikerbord her, de som sitter her. Dette er et komikerbord. Okay. Dette er komikere. Okay. Jeg er veldig interessert i sport. Men mest å se på da, jeg vet ikke om dere ser det. Og jeg, ikke sant, Lillehammer-OL var for oss liksom nordmenn en stor lysende stjerne. Ikke sant? Jeg drømte om å komme til Lillehammer. Jeg søkte om å få billetter, ikke sant? Til jaktstart, til langrenn, til skøyter i vikingskipet. Hva slags billetter fikk jeg? Aking. Da får du valuta for pengene. 25 gull, eller annet. Og så gikk det med, ikke sant? Så gikk det en halvtime, så kom jeg... Men jeg var veldig heldig, for det var en sånn firemanns-bob. Da får du 100-del mer enn vanlig kjelke. Så var det et norsk lag med, så det var... Hei! Og så var det et veldig spennende lag oppe på Underfossen. Det var et tyrkisk lag i firemanns-kebob. Veldig, veldig sterkt lag.
Altså, jeg tenkte på, hvordan er det å være sekundant for Aking? Det tror jeg. Leder! Du ligger Å, faen! Eller litt ivrig så Au! Men altså, sekundanter er noe som opptar meg, særlig langrennssekundanter. Det er bra, altså, de ser som, altså, de har sånn 12 walkie-talkier og er som brett og sånn roer. Bjørn, Bjørn! Det er jævlig energisk. Bjørn, Bjørn, du ligger 4 foran Smirnoff! Og så tre bak Vegard, så har morra di ringt! Og så må du re opp senga di! Jeg har lyst til å gå inn i klesforretning, så liksom, det første du spør om, trenger du hjelp? Nei, jeg vet sannelig ikke, liksom. Jeg skal gå og vaske leiligheten min, jeg vet ikke om du... Eller du går inn i en sånn gaveforretning, sånn, så du kjøper, gir bursdagspresang og sånt i. Så liksom, eneste du spør om det, har du tenkt på noe spesielt? Tja, nei, jeg vet ikke, skal vi se. For et par år siden så tenkte jeg på en flodhest, og det er jo ganske spesielt. Eller går du inn i et reisebyrå, så liksom det første du spør når du kommer inn der, skal du ut og reise? Nei, jeg skal ha en pølse i brød og lumpe. Så, altså, det verste eksempelet jeg vet om, det er hvis du går rundt juletider, da er det en del sånne bønder som kommer der som jeg kommer ifra, som selger juletre, og de selger bare juletre, ingenting annet. Og så kommer du bort, og det første du spør om det liksom, hva skal det være? Det skal vi et juletre, din forbannet idiot, liksom. Jøss. Det er opptatt. Ledig på scenen. Ok. Det er ledig. Jenter, dere går glipp av noe stort. Ja, ja, stort og stort. Når dere går glipp av oss gutta på pissoir, det er litt av et syn, det skal jeg love dere, altså. Vi går på pissoir, nå skal jeg vise dere det. Vi går på pissoir i 3 stadier. Det første stadiet er ganske edre og fint. Da kommer vi inn, og så står vi på denne måten her. Så har vi den der dumme bispevippen. Den der. Skal pumpe opp de siste dråpene, sånn. Andre stadiet, da har vi fått i oss 3 halvlitre og eier litt av restauranten og halve pissoiren. Og kommer inn på denne måten her. Og så har vi fått i oss 6 halvlitre og eier hele pissoaren. Og er like før vi blir kastet ut av restauranten. Kommer inn på denne måten her. Å faen! Men det er en annen ting som er helt utrolig når vi er ute på pissoir. Det er, la oss si at vi står på første stadie, så står vi der og pisser, og vi er der. Så kommer det en annen inn på denne pissoiren. Da får vi alle menn den reaksjonen her. Og automatisk da, så flytter vi hånda vår sånn. Og hvis vi står litt til, så får vi denne, kommer en til inn, ser du? Jeg synes det er veldig morsomt å kjøre tog. Det er en sann, her er en sann story fra Bergensbanen, når han, konduktøren, sier liksom... Neste stasjon er Ål. Ål, høyre til. The station is Ål. That's Ål. Neste er Hans Petter Jørgensen. Ta imot Hans Petter Jørgensen. Høyre side. Ja, jeg heter Hans Petter Jørgensen, og ja, jeg kjører tog, og jeg kjører tog fordi at jeg har flyskrekk, men også fordi at jeg synes det egentlig er ganske greit å kjøre tog. Det er bare én ting som er et problem med å kjøre tog, synes jeg, og det er togvertinnene. Togvertinnene har jeg hatt et evig og langt problem med å takle.
Og så når jeg har tatt toget ganske mye, ikke sant, så er det en ting jeg har tenkt på. Hva om togvertinnene for en gang skyld sa noe sant om serveringen sin over høytalerne, når de annonserer den? God dag, dette er togvertinnen. Vi kan i dag tilby glovarm best kaffe som vi tar en blodpris for. Sannsynligvis kommer vi til å søle halve koppen i skrittet ditt og spør deg minst 11 ganger om du vil ha sukker eller fløde. Vi kan dessuten tilby vafler med smør som renner og tørr lefse som setter seg fast i garen. Vi knuser gjerne kneskålene dine med trillevogna og lar deg vente i midtgangen bak oss helt til du tisser i buksa. Takk! Jeg fikk en presang hos mor mi, og det var en CD-plate med Ole Ivars. Det er liksom, det har jeg jævla brukt for, liksom. For jeg har ikke stereoanlegg. Så jeg tenkte liksom at jeg skulle gå og kjøpe meg et sånt stereoanlegg, og så gikk jeg inn på en sånn stereoforretning. Sånn hi-fi-forretning, eller hva det heter. Eller den her lå jo på Grynløkka da, så var det high-five-forretning. Og der stod en sånn langåret type da, som selger sånne her high-five-anlegg. Og så spør jeg liksom, jeg skulle gjerne hatt en CD-spill og et stereoanlegg. Jeg tenkte jeg skulle rive i litt grann. Så sa han, kjøper du det anlegget her med 2x40 valgs høytaler av din CD-spill enn der, så er det omtrent som det står i stua di og spiller, altså. Ja, da kan du bare drite i det, sier. Altså, hvem er så lyst på Olivas i stua si, liksom? Så. Har du uheldigvis en CD-plate av Elton John da? Han har jo litt sånn spesiell interesse. Så kan liksom ikke stå og vaske opp i morgenkåpet om morgenen da lenger. Jeg tenkte, litt sånn ut på sommeren, mot høsten, så tenkte jeg skulle ta en sånn der reise på ferie. Det er jo veldig populært å reise på ferie. Det er jo veldig mange som gjør. Så jeg tenkte jeg skulle gjøre det en gang. Og så da rekker jeg inn et sånt reisebyrå da, som spurte selvsagt hva skal det være liksom. Skal du ut og reise? Så jeg fikk en sånn ruteborskyre med masse flytider i. Så gikk jeg inn og kikket litt i den. Og, er du klar for det? Tar det flyet fra London til New York, så går det flyet klokka 9:15 om morgenen fra London, og så kommer det fram 9:15 om morgenen i New York. Altså, det er da du sitter i sofaen og tenker på at, ja faen, jeg skjønner det, jeg flyger når jeg klager på lønnen litt av og til, altså. Så kommer jeg inn og stempler, faen, skylder 300 kroner, liksom. Jeg kikker litt mer i den brosjyren, og det var sånn at, tar du et fly, så går jeg fra Paris til London, så går det flyet fra Paris om morgenen klokka 8 om morgenen, og så er det fremme i London klokka 8 om morgenen. Altså, det var litt ok å bo ombord i det flyet, liksom. Så flykaptein kommer på og sier, ja, god morgen, mine damer og herrer, velkommen ombord i denne British Airways som maskin som går fra Paris til London. Beregnet flytid er fra nå til nå. Slutten en gang til. Ja, altså, jo, altså, før han gamle Peder Vestora det, så hadde han buksa full av hummer. Jeg skjønte ikke det. Ikke heller. La oss anta nå at den vitsen som jeg skal fortelle nå, den ble født en gang ute blant steinjerne på jern. Og da hørst vitsen sånn ut. Ja, det var noen tønes som var kjent for å være så gislig glad ut. Nå lå han på det siste, så kona og Teoline sendte bu etter presten. Ja, så kom nå presten, og det var første gangen han hadde vært der ute på garen til Antønneson og Teoline. Og så la han merke til det at det ikke var noen båten der på garen. Og mens de satt der dødsleie, så måtte han spørre kona, og der sverte jo kona der. Nei, du vet, Antønneson inne så la det at han ikke får gjort med traktor. Det ble ikke gjort. Han satt meg kule på hjernen. Men, som dere sikkert vet her i salen, før eller siden så kommer alt til Oslo. Så også med vitsen vår. Men i Oslo så går det et skille ved Akers elva, sånn at det er helt avhengig av på hvilken side av elva vitsen blir fortalt, altså hvordan den blir hørendes ut til slutt. For eksempel på østkanten av Oslo så blir vitsen vår sånn. Det er en rimelig bra story her om dagen.
men jeg har glemt den nå. Men fortvil ikke alle dere fra østkanten, for på vestkanten så høres vitsen sånn ut. Jeg kan tro jeg hørte en festlig historie her i weekenden. Jeg var nede på pappas landsted på Sørlandet, vet du. Jeg hadde vært om denne bonden da, som var blitt syk, men han lå ikke på sykehus. Og derfor sendte konen budet til presten. Ikke spør meg hvorfor hun gjorde det, altså. I hvert fall så kommer presten da, så legger han merke til det at det ikke er noen barn der. Jeg er ikke så rart, jeg spørte meg, er det noe sted det blir boende det da? Ja, i hvert fall så svarer hun konen det at, nei, du vet, han Tønnes, han er så lat, han, at det han ikke får gjort med traktor. Gud, var det det, tror jeg? Ja, det blir i alle fall ikke gjort. Det var mye morsomt når pappa fortalte den i weekenden, altså. Men så er det jo sånn da, at vitsen vår den kan også komme til steder i Norge der den ikke blir akseptert overhovedet. Litt lenger opp i landet her, ikke sant? Nei, vet du at nå er jeg så lei av disse vitser som hetser oss bønder. Kan du telle for alle vitser med andre ting? Bile, for eksempel. Lada GTI. Vet du ikke hva GTI står for? Gulvteppe inni. Og så dere til folkeslaget der oppe i nord som virkelig vet å fargelegge en god historie, dere. Ja, for nå skal dere høre her! Er det en så heidundrende god historie her i forrige vekka? Det var om denne feskeren da som bodde til helskottet der på utsida. Og nå sto det dårlig temaen, det var så vidt maskinen takka gikk på karen, vet dere. Så kona sendt bu etter presten. Ja, så kom nå den der han i sveitpungen, han prest plaska han i sveit, dere. Men så la han merke til de at de ikke hadde fått til å lage noen unger der ute på det før blåste skjæret sitt. Nei, svarte kona, den inn i svartsvidde satans lille torsktampen. Det hadde de ikke fått gjort med sjarken. Det blir inn i svartsvidde granskauen for blåstes midnattssola. Aldri gjort. Men altså, vitsen vår den beveger seg jo videre på folkemunnet som alle vitser. Videre til byen og området som har sin helt egen form for humor. Nemlig trønderhumor. Og den kan de saktens trenge. For i Trondheim så høres vitsen vår omtrent sånn ut. Nei, så var det en som kom der, ja, så kom der, ja. Bjørn, ja, så var det, ja. Ivers, ja, kom der, ja. Heia, Jallis, ja, kom der, ja, ja, kom der, ja. Ja, så var det, ja, kom der. Takk for meg, sjø. Litt sånn Rombo-versjon nå av intro hvis vi skal ta imot han. Så jeg vil at en god venn av meg kan komme. Anders Tangen. TV er jo bare helt fantastisk. Altså, jeg innrømmer at jeg ser en del på TV, og jeg opplever en del på TV. Og jeg tror at TV påvirker oss, altså. Særlig reklamen, da. Altså, jeg tenkte på, jeg var inne med en bar, og han bartenderen der, han hadde sett for mye salo-reklamer, altså. For, ja, kan jeg få en sånn vodka og cola av deg? Ja. Og så viser han, ja, husk, bare én dråpe er nok. Forferdelig greier. Og så tenkte jeg, når eldste datteren har sett for mange bindreklamer, ikke sant? Så blir det sånn. Åh, mamma, mamma, jeg har fått mensen. Og så er den ikke lyseblå, den er helt rød. Åh,
Du, er ikke du han... Du er han der... Han... Ja. Jens Brun Pedersen? Nei. Karsten Isaksen? Nei. Nei, Stella Getz? Nei. Du er Børre Knudsen? Er ikke du Tore Pedersen? Nei. Hvem du da? Mitt navn det da Thomas Lekvorn. Jeg fra Nord-Norge, fra Vadsø. Og jeg jobber i TV3. Kulturkanalen TV3. Og jeg jobber i et program som heter Super Rebus. Og da, i og med at jeg har sjansen med så mye folk her i kveld, så tenkte jeg vi skulle ta en liten test. Hvor mange har sett Super Rebus minst en gang? Det gjelder ikke hvis dere har switchet innom. Alle som har Super Rebus minst en hel gang, rekk opp hånda nå. –24 stykker. Da synes jeg vi skal ta en applaus, for ifølge seertallene så har vi da samtlige Super Rebus-tittere her i kveld. Hjertelig takk. Ja, det var et paradoks at jeg som er nordlending og fra Vadsø skal begynne å jobbe i TV. For det første, fordi jeg bor i Oslo, ikke sant? Og treffer du nordlendinger i Oslo, så er det to muligheter. Enten er de alkoholikere, eller så er de på kurs i Telenor. Det andre paradokset med at jeg jobber i TV, det er jo det at TV-en kommer jo jævlig sent i Finnmark. 1980. Omtrent samtidig med gaffelen, hvis jeg ikke husker. Og jævlig mye øyenskade det året, vet du, gaffelen og TV-en kom samtidig. Tusen takk. Jeg er barnevernspedagog, og dette vil jeg si til dere som er foreldre. Ja, nei, det skal jeg ikke si. Altså, jeg er barnevernspedagog, og jeg jobber jo med barn. Og etter hvert som jeg har gjort det i noen år, så har jeg begynt å tenke på en ting, og det er barnesangene. De er jo så gamle! Altså, hva har de å fortelle dagens barn? Ingen verdens ting. Altså, bæ, bæ, lille lam og alle disse sangene, altså... Hva svarte forteller det dagens barn? Hva kan dagens barn lære av sånne sanger? Poenget er jo at de skal være litt sånn pedagogiske, ikke sant? Sånn. Ta Lisa gikk til skolen, for eksempel. Hva handler det om? Jo, det handler om Lisa som gikk til skolen. So what? Altså, det har jo ingen relevans i dagens situasjon for barn. Altså, ta første linja. Lisa gikk til skolen, tripp, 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 det sa. Det sier ikke tripp, tripp, tripp når jente går på skolen lenger. Jente går i boots, de! Så jeg har tatt meg den frihet å skrive om Lisa gikk til skolen. Lisa gikk til skolen, klamp, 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 det sa, med sin nye piercing i brystvorta. Og så er det... Så er det jo veldig viktig det her med å liksom legge inn moral i barnesanger, og det har jeg gjort i neste vers. En mann sto der i porten, solgte sprit til barn. Lisa tok og meldte den, selv om det var faren. Sånn bør jo dagens barnesanger være, som liksom forteller barn noe om hvordan det er å leve i 1995. Margrethe Munthe. Med alle sine oppdragende sanger. Altså, er de oppdragende lenger de da? Nei, de er ikke de. Nei, nei, gutt, dette må bli slutt. Ikke storme inn i stua uten å ta av deg lua. Altså, det... Alle går jo med sånne jævlig teite, sånne høye topplur nå. Altså, en omskrivning av Margrethe Munthe, det måtte bli noe sånn som det er sånn. Nei, nei, gutt, dette må bli slutt. Ikke storme inn på skolen før du har levert pistolen. Glemte du det rett? Det var ikke pimp. Han ville ikke ha meg. Til begynnelse med så trodde jeg det var en spøk, eller at jeg hadde hørt feil eller noe sånt da. Jeg mener, jeg som er så eiegod, snill og hyggelig og intelligent og beskjeden og... Alle disse tingene er søsteren min, skjønte du. Men det er en helt annen historie. Så har folk en tendens til å si sånne lystige ting som, men vi kan jo bare være venner. Jo, de er skikkelige venner, ikke sant? De er sammen hele døgnet, de. De leier video sammen og drar på lange sykkelturer. Og så sitter de og prater, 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 prater hele natten.
Men så var det ikke sånn heller. Så etter hvert så følte jeg meg som George i Seinfeld. Han som dilter i hæla hele tiden og aldri skjønner noen ting som helst. Dere vet hvordan noen jenter er som katter, ikke sant? I det ene blikket så er de snille og myke og gode i tai, liksom. Sånn, og så murrer de litt. Og hvis du er slem mot dem, plutselig så er de fulle av pigger. I alle bauer og kanter. Jeg er en labrador. Ja. En litt stor, litt klumpete, litt nærsynt labrador. Fordelen med bikkjer, da, det er at de er så trofaste. Menneskets beste venn. Det var meg. Jeg dilta i hærene på han 24 timer i døgnet, hørte på alle de dumme vitsene hans og lo. Og det eneste jeg krevet igjen gjelder var å bli tatt med utendørs innimellom og få et vennlig klapp på hodet. Men, la det være klart. Selv barnekjære, litt småtykke, utrimmede labradorer kan bli mannevonde og glefse til hvis herre og mester koser for mye med naboens mynde. Og hvis han attpåtil har frekkhet nok til å begynne å diskutere anskaffelse av ny valp med meg og skal ha med den, liksom, den trofaste labradoren på valg av den søteste valpen. Så han vet utmerket godt hvem han er, og de stinga kan ikke fjernes før om 3 uker. Ja. Så akkurat nå da, så er jeg løsbikkje. Og er på jakt etter en herre som har et moderat behov for trim, og som er allergisk mot valper. Hvis det er noen som synes at jeg er en tispe, så stemmer det på en prikk. Tusen takk for meg. Ok, skal vi, da er vi komiker. Vi er ved komikerbord her nå. Vi må ha en komiker. Komiker, hvem... Fredrik, det er du deg! Du skal opp! Fredrik! Fredrik! Fredrik Knudsen! Fredrik! Folkens, jeg må innrømme. Jeg har en stor drøm. Og den drømmen, den går ut på at en dag så skal jeg ta mot det til meg, og skal jeg skrive brevet som virkelig skal bevise at jeg er mann en gang for alle. Og det gjør ikke jeg, altså la meg nå bare få avkrefte det med en gang. Det gjør jeg ikke fordi at jeg vil bli kjendis i minst 10 minutter for hele Skandinavia. Nei, det gjør jeg rett og slett. Nei, fordi at jeg synes det var kult å være med på Mann og Mann, og... jeg må si at, altså, det er ikke sånn som dere tror. Det er ikke det. Bare så helt klart, altså, jeg vet jeg får mange sånne negative reaksjoner og sånn, og folk sier, fy fader, han er en lite PR-kåta, han liksom står og viser bare overkropp i, på TV-en, liksom. Men det er ikke sant. Jeg er faktisk ganske fornøyd med kroppen min. Så nei, da, altså for dere som ikke vet hva mann og mann er, så er det et program på TV3 der den skal konkurrere om å bli kveldens mann. Og felles for alle blant publikum er at det er 21 år gamle blonde jenter som alle smiler fint og fire lag rouge og veldig fine hvite bluser på seg. Felles for alle mannfolka er at ingen av dem melder seg på selv. Nei, altså det var noen kompiser da som ville kødde med meg, ikke sant? Og så liksom, jeg var ganske sånn nekta i begynnelsen da. Bare sånn, nei, blir ikke aktuelt, ikke sant? Men Glenn Roger og Raimond er ganske stae da. Så de sa, jo, du skal pushe på, ikke sant? Så jeg sa, greit, jeg stiller opp i Mann og Mann på en betingelse. Og det er at dere tar det opp på video. Og det er ikke sånn som, altså folk sier at han der Lars Eikanger er en sleiping, men det er ikke, altså han var jævlig koselig. Litt skikkelig sånn kompis og serverte champagne og det går en del rykter om at Lars Eikanger kjører rundt i en gammel Lada. Det er ikke sant, jeg så selv nøkla til mersen hans. Han kjører standmessig.
Så jeg vil anbefale alle skikkelig mannfolk til å melde seg på til mann og mann. Hei, du, det en mygg i soppen. En mygg? Å, det min mygg, da. Takk så. Et, to. Det myggen min, da. Takk, fint det. Det satt sikkert. Et, ja, to. Ja, fint. Myggen i Nord-Norge jo helt unik. Den stor. Jævlig stor. Myggen i Nord-Norge i år så stor at det to som holder oss, det en som suger. Eller jeg får si det på en litt annen måte. Myggen i Nord-Norge i år så stor at det godt når han suger. Nei, altså, men det jo alltid godt å... Jeg kom på en liten ting sånn, mens jeg enda står her. Jeg synes for eksempel at som nordlending her i Oslo, så synes jeg at ting begynner å gå litt langt. Sånn med massasjeinstituttet, ikke sant? Det for mye, og det begynner å bli så vanlig med massasjeinstituttet. Det siste jeg leste nå var at de har begynt med sånn her kreditkort for å kjøpe seksuelle tjenester, altså. Musevisa. Jeg kunne ikke livet. Nei, det var veldig hyggelig. Sist jeg var hjemme, så blir det jo gjerne til at man treffer gamle kompiser, og ja, man treffer nye kompiser, for noen har flyttet, og noen kommer tilbake. Ikke det at jeg skjønner at noen flytter i Nord-Norge, men det er så! Og så gikk jeg inn på dass her en kveld, og var ute og drakk med noen gamle venner, ikke sant? Det sviver der oppe også, jeg hører. Så. Nei, jeg traff noen gamle kompiser, og så gikk jeg inn på pissoaret, og der traff jeg en som sto og pisset. Og jeg stilte meg opp ved siden av, sånn som man ofte gjør, eller som vi gutter ofte må, for å si sånn. Og han hadde bare en arm. Så tenkte jeg, i og med at vi sto der samtidig, begge to, så tenkte jeg at jeg kunne begynne å prate, liksom. Så jeg sier, ja, jeg ser du har bare en arm. Ja, sier han, det er vanskelig å skjule, men jeg har bare en arm. Ja, ikke det er litt vanskelig, liksom, å bare ha en arm og gå gjennom livet. Neida, sier han, det er ganske greit. Det er akkurat som hvis du mister et øye. Så får du da på det andre øyet, så får du dobbelt så godt syn, ikke sant? Så du bruker det andre øyet, ja, så, som to. Og sånn er det også med en arm, ikke sant? Dobbelt kraft i den ene armen. Sier du det, ja? Så du løser det såpass praktisk. Så tenker jeg, i og med at vi blir så godt kjent, så tenker jeg, du, jeg skal kjøpe, jeg tror for et bra, jævlig bra kvinnfolk, jeg tenkte jeg skulle kjøpe noen kondomer. Hadde du noen vekslepeng, liksom? Har du det? Jeg har ikke småpeng på meg. Jeg skal si vekslepeng. Mye hva du skal ha. Det er Thomas Leikvold, takk for meg. Barn, det er jo veldig alvorlig på en måte. Altså, ikke akkurat det med barn, men det med å produsere barn. Særlig for oss gutter, fordi at fra alle kanter nå så hører vi jo om vår synkende sædkvalitet. Fra alle kanter så hører vi om stoffer som tar knekken på de små rumpetrollene våre her nede, ikke sant? Og det er da jeg tenker, gudskjelov at vi har sædbanken i hvert fall. For der kan vi jo gjøre våre innskudd nå. Og så kan vi ta avkastningen senere, ikke sant? Men så kommer jo problemet. Hvor mange er det egentlig som kjenner til sædbanken? Hvor mange er det som har sædbanken som sin bankforbindelse? Jeg tenkte jeg det ikke. Altså, det som er poenget er at sædbanken trenger en skikkelig oppstiving den, altså. Da kunne de jo begynne med å skifte navn. Sædbanken, det er jo så traurig. Hva med sparebanken Donor? Og så kunne de jo utvide tjenesten litt. Hva med mini-sædbanker, dere? Mini-sædbanker spredt rundt i byene. Så hver gang du følte trang for et sånt lite innskudd, så kunne du bare gå og sette den inn. Kunne du sjekke saldoen og greier sånn. 4,5 liter på høyrentekonto, ja, jøsse navn! For ikke å snakke om mini-sædbankkort, selvfølgelig. Og mini-sædbankkort med Visa kunne vi fått! Det er kanskje ikke så lurt det. Altså, sånn Visa-kort er jo lett sånn å drive litt sånn svindel med. Sånn. Det kan være en sånn snuskete type som kan finne på å dra til Thailand på ferie og overtrekke med 50 liter og sånn. Og så hjemme, dere, hjemme, der kunne vi hatt sånne små, rosa sædsparegriser.
Tenk på det, gutter. Små rosa sædsparegriser som vi kunne hatt på peisylla og på kaminen og så. Så hver gang du hadde en liten slant over, så kunne du bare rusle bort og løfte den lille rosa halen og inn med det. Og når den var full, så kunne du ta den under armen og rusle ned til sparebanken Donor sine lokaler og inn der og bort til bankfunksjonæren og ja vel, Jensen, full gris igjen, ja. Og så kunne du hatt sånn spareklubb og ja, så mye vi kunne hatt. Men poenget jo det at altså, du kommer jo ingen vei. Du når jo ikke ut til folk uten at du har reklame, ikke sant? Og jeg har en kjempeide til en TV-reklame for Sædbanken. Se det for dere nå. Altså, det er en sånn lang sånn sykehuskorridor, og ned der så kommer det en sånn liten nett sykepleier-trippen, ikke sant? Og så åpner du en dør, og der inne står det 50 staute mannfolk, dere. Og så kommer det overlegen og legger en trygg arm rundt henne, og så sier han, nå runker den for Sædbanken igjen. Humoristiske godbiter får vi nå når de stående komikerne griper ordet på restaurant Christian Kvart i Oslo. Kveldens vert Jonas Rønning. Dagens vert og konferansier for kveldens opptak. Jeg kommer til å bruke den her en del. Det er en megafon som jeg fikk på 25-årsdagen min. Det er helt sant. Den er veldig morsom. Jeg har veldig mye glede av den. Så den kan bli morsom. Nei, unnskyld. Jeg bruker den en del i oppgangen der jeg bor. Jeg kommer hjem om natta, så er det en del gamle damer og sånn. Så. Kom ut, er du gal? Da er du som har kommet en gang. Sånn. Det er en del, så den er litt artig. Men jeg er veldig interessert i sport, det er det. Og en tung mann for oss nordmenn når det gjelder sport er jo Drillo. Altså han, nå er det krise før Nederlandskampen og Drillo er en professor. Og jeg hørte at Drillo fikk telefon nå forrige uke. Arnold Schwarzenegger ringte. Arnold ringte og sa, I want to be on your team. Hvor er du i spillet da? Så svarte Arnold, I'll be back. Så det blir kjært. Kjært for deg. Men, nei. Ja. Men altså, Drillo kjører videoanalyse, og nå har han begynt å filme gutta i dusjen nå. Det er for å føre statistikk over absolutt alle ballberøringer. Og jeg har sett den videoen, så jeg vet hvorfor han egentlig blir kalt Mini Jakobsen. Men nå synes jeg vi skal ta imot Freddy Kjensmo. Yeah! Jeg skulle ut og fly jeg for forleden, og så sitter jeg på Fornebu før take-off, og da hører jeg flyvertinnen si, vi gjør oppmerksom på at hvis det skulle oppstå en nødsituasjon, så ligger det en flytevest under hvert stolsete. Og da tenker jeg, faen, hva skal man med det på et fly, ja? Liker jeg en del ut fallskjerm på danskebåten, da? Altså, jeg er den typen som er litt redd for å fly, jeg innrømmer det, og da synes jeg det er veldig greit når jeg kommer til innsjekking, for eksempel på Fornebu, fordi at de menneskene som jobber der, de er profesjonelle, de har alltid smilt over, så de får meg til å slappe av. Jeg ville ikke følt det så ordentlig hvis jeg skulle fly til Trondheim, for eksempel, så kommer jeg inn på Fornebu, og så hører jeg sånn over anleggen. Bing bong! På grunn av overbokning på rute SK734 til Værnes, viser vi filmen Alive i avgangshallen. Takk. Blir ikke trygg da. Og så etter sånne flystyrter, så leter havarikommisjonen alltid etter den lille sorte boksen, ferdskriveren. Den er alltid like hel, den. Hvorfor kan de ikke lage flyene av det samme materialet?
Altså, de leter etter den lille ferdskriveren for å analysere hva som ble sagt i kokpiten før flyet styrtet. Altså, jeg lurer på hva de venter å høre, liksom. Ja, ja, kaptein Johansen. Da går det nedover her. Da får du ha takk for alt. Håper vi kan slå en strek over den lille episoden på julebordet. Det er litt deilig å se folk bli lurt på en måte. Det synes jeg er litt artig. Og i sommer så er det veldig mange nå i høst, og så er det mange rundt om i hele Norge som blir lurt. Det setter jeg veldig pris på. Det er så deilig å se på folk bli lurt. For hvis du går på kjøpesenter eller ned på Aker Brygge her i Oslo, så er det stadig noen som blir lurt. Så står en sånn her mann i sånn burgunderrød dress med slips, og så har han sånne flotte jenter rundt seg med hvite handsker. Og så står han der, og så setter han opp en sånn staffeli, og så sier han: Da vi kommer frem til bilde nummer 26 i dagens kunstauksjon, og se på de fargene dere. Se på lyset i venstre billedkant, hvordan eleven gjør motivet travende hest. Altså, da skjønner du at du begynner å bli lurt, liksom. Så bare fortsetter han. Og hvem er nå så denne kunstneren som Europas ledende kunstmagasine beskrives som 90 år og svar på Picasso? Jo, det er Roy Kenneth, dere. Altså, da begynner du å skjønne at du har blitt lurt, altså. Men han bare fortsetter å si at da skal vi by på bildet av Roy Kenneth, travende hest i solnedgang, og hører vi 100 kroner ved 100 kroner der, ved 100 kroner, 150, 150, 200 kroner, 200 første gang, 200 kroner andre gang, 200 kroner for en ekte Roy Kenneth. Nei, nå tror jeg ikke mine egne ører. Altså, jeg vil bare minne forsamlingen om at Roy Kenneths bilde går for 4000 kroner stykke på Lillehammer, men her hører vi 200 kroner. Men dere som bestemmer, mine damer og herrer, det var 200 første gang, 200 andre gang, 200 tredje gang. Gratulerer med dagen, frue. Du skal få en rose med på kjøpet. Og så da har du blitt lurt. Da kommer hun hjem med en sånn liten IKEA-plakat på veggen. Mens jeg står der alltid lurt på et spørsmål, så jeg har lyst til å stille han som står med denne kunstauksjonen. Liksom, hvorfor står du her på Aker Brygge og selger bildene dine til 200 kroner, når du alltid får 4000 på Lillehammer? Jenter vil ha ærlighet. Er dere ikke enige? Vil ikke dere jenter ha ærlighet? Jo, ja. Bullshit! Dere vil ikke ha mye ærlighet, altså. Hvis jeg skal være ærlig når jeg går på byen, så vil jeg finne meg en dame, få meg hjem, feie over og bli kvittet. Jeg kan jo ikke si det. Det er jo ikke sjarmerende å gå bort til en dame og si skal vi ligge sammen, eller på min dialekt, fordi skal vi pula. Det er ikke sjarmerende det. Jeg prøvde en gang, gikk bort til en dame på smug en gang, så sa jeg: Hei, skal vi ligge sammen? Hun ble fly forbannet. Reiser opp og sier, hva faen tar du meg for? 50 kroner, sier jeg, men jeg fikk en midt på trynet for det. Nei, da var det mye greier før i tida. Mye greier på barneskolen, ungdomsskolen. Da skrev vi lapper til hverandre. Vil du være kjæresten min? Clash. Nei, ekling, fikk alltid det svaret. En kompis av meg som heter Jarle, han fikk alltid ja, så jeg begynte å skrive lapper for han. Han fikk ja, og jeg fikk selvtillit, og så greit var det. Senere har jeg lest bøker og gått til psykolog, og jeg kjenner noen kvinnelige advokater, og lært at kvinnfolk sier nei, men mener ja. Saudas mest populære mann. Alle ville egentlig ha meg, men det var ingen som tør til å stå for det. Og så har vi den der kyss, klapp og klem. Har du vært borte i den? Ja, det har du, ja. Du, det var en forferdelig lek. Jeg hadde en grusom barndom. Alle jentene valgte meg. Og de trakk lappen klapp. Jeg ble jækla slått som liten. I tillegg til det så hadde jeg en bror som hadde en forestilling om han skulle bli prest. Så han drev og trente på det ved å grave meg nede i hagen hjemme. Det var en grusom barndom. Jeg har lyst til å vise dere Bråten Safe. De har gått litt lenger enn andre flyselskaper når det gjelder disse flysykeposene. Og Bråten Safe, de har funnet ut at på baksiden kan man spille bondesjakk. Så det er jo greit. Det står her: etter bruk, vennligst lukk posen og still den på gulvet. Har du bare spilt bondesjakk, så står ikke den på gulvet.
Jeg må du spy da. Eller liksom. Om man gjør det først, gjør liksom sånn i omvendt rekkefølge, så man har lyst til å spille bondesjakk etterpå, sånn. Kanskje du slumper til å vinne, oi! Så jeg synes at Bråten Safe skulle lansere disse posene her skikkelig, og jeg kan foreslå noe sånt som et fengende slagord. Spy og spill med Bråten Safe, jeg vet ikke. Det hender av og til faktisk at jeg sporter. Faktisk, jeg veldig glad i å gå på ski. Om vinteren går jeg med på ski. Men jeg har opplevd det at hver gang dere gjør noe fysisk, klipper plen, går en tur, jogger en tur, så får dere dårlige sanger på hjernen. Liksom da-da-di-da-da-da-da-da-da-di-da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 -
mobil til kikkut og der, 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 der. Eller oftest vår var pusten din på hjernen. Eller hjertet, altså alt blir sånn. Altså jeg husker første gang jeg fikk det var når jeg var ganske liten. Da fikk jeg ikke sanger, da jeg ble tvunget ut av fatteren på ski når jeg var liten. Vokste opp på Jevnaker og opp i Nordmarka den enden. Ja, da vokte jeg sånn, fatteren sånn på søndagsmorgen sånn. Fatteren vekte sånn. Klokka alle åtte skal opp i skjell og ute skur! Jeg er veldig glad for det nå, for jeg har blitt glad i å gå i marka sånn, men det var ikke alltid like kult. Han lokka med vørterøll og med, nei, med vafler og cola og alt mulig sånn. Men altså, så kom vi frem med en sånn penger til, var vørterøll. Og det er ikke godt når jeg 7 år, altså. Det er ikke godt når jeg 25 heller, men altså. Da husker jeg gikk bak fatteren sånn. Jeg hater fatteren, jeg hater fatteren, jeg hater. Eller så ned på skia. Lansem, lansem. Legger, legger, eller rasshøl, rasshøl. Men så var det veldig... Mutteren var ganske bra, men vi med koser ble vekt av mutteren da jeg var liten. Altså, mutteren var mer sånn der, fatteren, rullgardia, han åtte, skolen, ikke sant? Mutteren var mer den sånn, lista inn på rommet, sånn. Rullgardien, sånn. Og så ned, sånn. Klokka, han åtte. Det var mye koseligere, men altså, jeg ventet at fatteren kødda, da. Han åtte! Jeg hater fatteren, jeg hater fatteren, jeg hater fatteren. Altså, det gikk... Jeg tror på, har det store idrettsstjerne sånn at de får ting på hjernen når de gjør ting, liksom? De norske skiskytterne står på standplass, liksom. De har dum-dum boys, liksom. Bom-bom her, bom-bom der. Eller Mini Jakobsen får en passning, liksom. Så er det åpent mål av den tyrkiske keeperen igjen. Jeg skårer faen ikke, jeg skårer faen ikke, jeg skårer. Eller Grete Weitz løper maraton, liksom, 37 kilometer. Skønske jeg det puppers, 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 skønske jeg det puppers. Takk for meg! Altså, det klager bra at nå er det masse folk, altså voksne menn som banker opp kjæring og unger hjemme i leiligheter, så det ligger liksom litt strødd rundt i leiligheter. Og så nå skal jeg få prøve å bure inn i disse små jævlene da, få det inn i rettssalen og sånne ting. Og så kommer de inn og så spør dommeren liksom, hvorfor gjorde du det, hæ? Og det er veldig mange som svarer nå etter det begynte med reklame på TV. Jeg tok meg for mye Møllstrand. Altså det er jo mye positivt med reklame også. Altså jeg må si at etter... Det tar jo opp en del sånn tabu-område, og jeg synes at det er veldig... Jeg har fått sånn naturlig forhold til bindet, jeg, etter at jeg begynte med bind på TV. Åh, liksom bindet her, og hoo! Det er sånn når jeg spiser frokost om morgenen, så er det liksom... Det er lett melk og cornflakes og always ultra strøtt utover, for sånn... Heit naturlig, liksom, sånn, hoo! Det er liksom det første jeg gjør når jeg møter noen på byen, en dame, liksom, hva bind bruker du? Hva bind bruker du? Har ikke du begynt å bruke bind enda? Kommer snart, det liksom. Det har litt lyst på bind det også, gutter, ja. Ja, det, altså, det er sånn at det er ikke så veldig naturlig dette med bind. Jeg må si at hvis jeg går inn i en forretning og sier at jeg skal kjøpe meg en pakke bind, det er liksom ikke sånn matsjoplegg det, liksom. Litt sånn pinlig å si liksom, jeg skal ha en pakke bind. Altså, jeg har funnet løsning på det. Det har jeg også lert av reklamen, altså. Det er sånn at jeg går inn i en forretning, så sier jeg at jeg skal ha en lett melk og en kneiprød, og så kan jeg få en pakke med... Na-na-na-na-na-na-na!
Nei, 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 nei. Så får du liksom, får du det du skal ha. Du må bare, passe på at du ikke synger feil melodi da. Så kommer du sikkert, nei, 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 nei. Så får du en pakke GIF Mikro. Det blir liksom ikke alt det samme. Se inn for en ny lek. Det var kyss. Av med lyset, hiv deg over den du vil ha og sug til. Og jeg var en kløppa på det, altså. Jeg var bare sånn, i Sauda så kalte de meg bare tjukketunga. Jeg vinket igjennom. Her har du tjukketunga. Jeg synes det var kompliment det, altså. Jeg bare tok sats, hei meg over damene og... Sug til, og det var deilig. Senere har jeg jo lært at tunga skal inn i kjeften, ikke i øynene og nesen. Men det spilte ingen rolle den gang det, altså. Ingen rolle. Og jeg hadde plukket ut den jenta som var første dama, så hadde jeg skiftet ut bomull med skikkelige saker. Apropos puppen. Hvorfor jeg heiteste har jenta melk i puppene? Hvorfor har jeg ikke øl i puppene? Tenk så deilig å kunne gjøre de to tingene du liker aller best på jord. Suge pupp og bli drita full samtidig! Men... Hun satt der. Jeg var helt klar. Lyset jeg gav, jeg bare kastet meg over og bare... Søg til. Å, det var deiligt. Så kom lyset på. Han het Jarle. Ja, det er mange måter å bli kjendis på. En måte er å være idrettshelt her i Norge. De er virkelig stor gutter og jenter. Jeg tenker for eksempel på Oddvar Brå som gikk på ski. Alle vet hvem det var, og han har jo gjort kjempestore bragd opp gjennom tidene. Men det synes jeg er så forbasket synd at jeg skal bli mint om at han brakk staven i Dagbladet hver mandag. Hvorfor er det så forbasket viktig å vite hvor var du da Oddvar Brå brakk staven? Skal vi se. Nei, jeg var... Nei, altså. Einar Førde, for eksempel. Hvor var du, Einar Førde? Vi må vite det. Jeg er svært glad for at du stiller akkurat det spørsmålet. Jeg satt faktisk og noterte ned hva jeg gjorde i tilfelle Dagbladet skulle spørre meg 13 år etter. Altså... Kjære Dagbladet, jeg tror jeg kan si med handa på hjertet at jeg og flere hundre tusen nordmenn er ganske dritleit av denne meningsløse. Hvor var du da Oddvar Brå brakk staven spalta? Ja? Ja? Dagbladet er så nytenkende ellers, ikke sant? Kanskje jeg finner på noe annet? For eksempel, det er mange flere ting jeg vil vite om norsk idrett. For eksempel, hvor var du da Mini Jakobsen faktisk sa noe intelligent på norsk fjernsyn? Ja, jeg vil vite det. Hvor var du da Tom Eriksen brakk kølla? Eller for eksempel, hvor var du da faktisk Egil Drillo Olsen smilte for en gang skyld etter landskamp og sa «Nei, jeg er jævlig fornøyd, jeg synes dette her er maks vi kunne ha gjort det bedre, jeg er best i verden». Det vil jeg vite, altså. Jeg tenkte... Idrettshelter, de er vår tids avguder. De kan si så mange teite ting de bare vil. Uten å bli liksom arrestert for det. Dere husker kanskje 800 meteren på VM i Göteborg nå i sommer? Vebjørn Rodal, som sikkert skulle vinne, trodde alle. Men så, nei, jeg trodde jeg hadde alltid ved kontroll, men så kommer en Kipketer opp og sier meg på siste meteren, så kommer det en svarting til, så ble det nummer tre. Hallo! En svarting til? Ja da. Nei, altså, jeg bare synes jeg hører andre i samme stil. Sigbjørn Jonsen. Altså, når det gjelder statsbudsjettet, så må jeg si at det blir ikke mye på svartinga for å se det rett ut. Eller Arne Scheie til Egil Drill Olsen. Altså, er det ikke noe på tide at vi får inn flere svartinger på det norske landslaget? Hæ? Og du mener sotrør? Takk for meg. Jeg heter Fredrik Knudsen.
Velkommen til Grip ordet, komiker! Hjertelig velkommen, hei hei, til Christian Kvart, Grip ordet, komiker. Og vi vil gjerne bruke dagens program til å ordne opp en del ting. Vi har nemlig fått en del klager. Ja, vi har det. Masse klager. Ja, vi er glad for de klagene. Ja. Vi elsker klager. Altså, ja. Er det noe vi vil ha, så er det klager. Men altså, vi skal bruke dagens program til å vise noe av det verste som har vært vist, sånn at vi kan få flere klager, for vi vil gjerne bruke klagene kreativt. Yes, og vi vil ha dem på video. Send inn klagene på video i stand-up-form, gjerne rett i kamera. Hei, jeg klager på det og det. Altså, det har vært mye sex og vold og politikk og sånn, og vi vil gjerne... Ikke noe klager over det. Sex og vold. Jo, det har vært klager. Men politikk er jo klager over. Ja. Så klag, men i dag skal dere få en ny sjanse til å klage mer. Følg med. Nå. Sa jeg at det var fullt? Jo, men nå har det jo gått noen folk ut... Du kranglet, eller? Ja, nei, jeg ikke det, men det, hvordan kan det være fullt når det har gått noen, liksom? Det bare er sånn! Og det er fordi de kan bare snakke i enstavelsord, disse her Ronny-folka, altså. Og tenk deg da, hvis vi får en sånn som bilselger. Ja, hei, vi skulle gjerne hatt en bil. Ta den her! Ja, hvorfor skal vi det? Den er rød! Ja, den fjestaen er fin og rød, men nå skjønner du, det er familien vår på syv, hvis det blir kanskje... Du kranglet, eller? Hva det du gjør nå? Jeg sjekker. Akkurat, akkurat. Altså... Tjeisen! La noen dama være i fred nå. I dag så tenkte jeg det, Konrad. Tenkte du? Ja, jeg gjorde det. Altså, ikke skryt, da. Hold deg til manus. Jeg har skrevet noen ting. Skrevet ned. Jeg har skrevet... Jeg tenkte på en liten gåte. Ja. Nå, dette her. Kan du være med på den gåten her? Jeg er klar. Det har seg slik at et annet ord for advokat... Akkurat. Altså, da setter vi. Et annet ord for advokat... Det er Alf Norhus. Nei, altså, jeg er ikke ute etter... Jeg er ikke ute etter egen... Jeg skal ha tittel, ikke egen navn. Akkurat, ja. Det er Alf Norhus. Nei, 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 nei. Det er ikke Alf Norhus, altså. Er det dyrerike? Jo, jo, kan kanskje kalle det dyrerike, det kan du. Det er ikke Norhus. Nei, jeg vet det, det er ikke det. Det er Hestenes. Altså, ikke Hestenes. Altså, denne titelen her sånn, den omgir seg med en solid dokumentasjon. Jaha. Forstanden. Og jøsenhånd. Og seriøsitet. Seriøsitet også. Ja, det gjør det. Og det er ikke Staff. Det er ikke Tor Erling Staff. Nei, det er ikke Tor Erling Staff heller. Altså, mange av disse menneskene som er her sånn, de blir gjerne benevnt som rikssynsere. Da er det Tor Erling Staff. Ja. Nei, altså, det er ikke, altså, den der er for tjukk. Ja, da er det fritt og feit, da. Nei. Hør her, gutten min. Ok. Altså, det jeg egentlig skal fram til her nå, det er, altså, det finnes faktisk folk som har den. Det finnes faktisk folk som har denne titelen, men ikke kan juss i det hele tatt. Kan ikke juss i det hele tatt. Kan ingenting i det hele tatt? Ja, det er enkelt. Hva er det da? Noen av Høynes. Nei. Det er ikke... En tenkte Sigbjørn Jonsen kommer med at etter en lang strevsom uke, og kjæringa hans er kåt. Å, Sigbjørn, jeg har så lyst på et nummer. Ja, det hadde vært koselig der, kjæring. Men jeg har et problem, og det er at pungen til finansministeren er tom. Det er politisk virkelighet. Men vi har jo stort sett møter med folk vi kjenner og vet hva er. Med ett unntak, Øystein Hedstrøm. Han visste ikke hvem skulle møte. Det er vel ikke så rart det. For sist han møtte dem, så satt de vel der med sånne hvite hetter over hugget med små hør til øva. Og han like overrasket hver gang, ikke sant? Nei, men tjus her nå, gitt. Og Bastian Heide, gamle ørn. Så leste jeg i VG at på dette møtet på Golia Kino så sang de sanger. Var Bastian Heide forsanger da? Jeg er nazileder Bastian og er en hyggelig mann. Jeg skal passe på at landet vårt er hvitt. Du skal bare sparke negre, du skal være snill og grei. Men for øvrig kan du gjøre som du vil. Heil, heil! They say cigarettes are bad for you. We know this. We're not idiots, okay? But on the box, they have these warnings. This one here says,
Warning, 1,400 Norwegians die each year of cigarette smoking. Oh, come on, we know this. I think alcohol is more dangerous, and there's no warnings. I think alcohol should have warnings. Warnings of things we don't know, like drinking this beer might make you sing karaoke. What's this one here say? Warning, drinking this beer might make members of the opposite sex look better than they really are. I wanna see on every bottle of alcohol the warning, 1,400 Norwegians were born last year because of alcohol drinking. Now wait a sec. That's true. It's true. I can picture a little girl going up to her daddy. Daddy? Where did I come from? Well, Margarita. I can't answer that. You go ask your brother, Tom Collins. My wife and I have a new baby. Not because of alcohol, it was planned. We planned it very well, in fact. We videotaped it. Now, do this. You have to do this. You videotape the birth, you don't have to show anyone. But when the baby is 5 or 6 years old and he's being really bad, you put that video in, sit him down, and play it backwards. We can put you back. Hva meningen med livet? Det handler om å ikke finne svaret, men finne spørsmål. Hva meningen med livet? Med livet, Jonas? Det Et av disse spørsmålene for eksempel, tar de kaffepause på tefabrikker? Hvorfor hester så harde å sitte på når det fulle av høy? Når en gås hører en skummel historie, får den da menneskehud? Når kommer 2990-mynten? Hvorfor forkortelser et så langt ord? Har Vidar Theisen paraplyer i drinken på julebordet? Hvis man så Solfrid Rødlin Saue bli skutt ned på åpen gate, skulle man da ringt Se og Hør eller legevakten først? Hvis en person bor innerst en enveiskjørt gate og kjører bil, hvordan faen kommer han da ut igjen? Du for feit hvis klassebildet ditt et flyfoto? Har fisker hals? Hva forskjellen på kanskje og kanskje ikke? Når snøen smelter, hvor blir det da av det hvite? Hvor har de hjemløse 80% av sine ulykker? Og til slutt, så lenge man blir sunn og sterk i kroppen av å drikke melk, hva det som gjør at kua ikke har bedre holdning? Altså, kan dere tenke dere noe mer uromantisk da, jenter, enn når det siste stønn og det første snorket kommer omtrent samtidig? Så snur den revva til og sovner. Så begynner den å slippe små bomber under dyna. Det stilig. Og så, hjelp, mamma! Det veldig ordentlig. Og så glemmer de at du eksisterer. Det verste var den gangen da Birger begynte å rope sitt eget navn når han kom til klimaks. Åh, Birger, dette kan du! Ja, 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 ja! Åh, Birger, dette kan du!
Ja, og så... Ja. Er det sant? Ja, men han kjenner seg. Men altså, i hvert fall. Ja. Det var han. Men altså, uansett. Til å begynne med så spurte han Petter. Rigmor, skal vi elske? Ja, sa jeg. Vi gjorde det. Og så etter hvert så begynte det å komme litt sånne kryptiske meldinger. Hei, Rigmor, du som er stand-up-komiker. Kan ikke du komme inn hit litt og prate litt i mikken? Altså, før dere, så elsket vi med stearinlys på bordet, Chopin på radioen. På slutten så var det to dunk til Dagsrevyen, og nå er det bare meg og stearinlys igjen. Dere vet hvordan noen jenter er som katter, ikke sant? I det ene blikket så er de snille og myke og gode i tai, liksom. Sånn, og så murrer de litt. Og hvis du er slem mot dem, plutselig så er de fulle av pigger. I alle bæver og kanter. Jeg er en labrador. Ja. En litt stor, litt klumpete, litt nærsynt labrador. Fordelen med bikkjer da, det er at de er så trofaste. Menneskets beste venn. Det var meg. Jeg dilta i herne på han 24 timer i døgnet, hørte på alle de dumme vitsene hans og lo. Og det eneste jeg krevet til gjengjeld var å bli tatt med utendørs innimellom og få et vennlig klapp på hodet. Men, la det være klart. Selv barnekjære, litt småtykke, utrimmede labradorer kan bli mannevonde og glefse til hvis herre og mester koser for mye med naboens mynde. Og hvis han attpåtil har frekkhet nok til å begynne å diskutere anskaffelse av ny valp med meg, og skal ha med den, liksom, den trofaste labradoren på valg av den søteste valpen, så han vet utmerket godt hvem han er, og de stinga kan ikke fjernes før om 3 uker. Hva? Ja. Så akkurat nå da, så er jeg løsbikkje. Og er på jakt etter en herre som har et moderat behov for trim, og som er allergisk mot valper. Hvis det er noen som synes at jeg er en tispe, så stemmer det på en prikk. Tusen takk for meg. Nå er det griseprat, vet du. Send ikke det på TV, vet du. Jo da. Der kom da kjæren Rustan inn i dag, sa vi skal ha en vibrator. Jeg er ikke redd for å si det heller. Vibrator, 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 vibrator. Slapp av, slapp av, slapp av, slapp av. Så, ja, jeg har de på veggen bak her, sier jeg. Vi står og kikker litt, og så... Ja, da tar jeg den røde med den hvite toppen. Kan faen ikke få den, sa han. Det er termosen min. Så det kan gå galt. Og så, vet du, plutselig den dag så fikk jeg en brosjyr i posten fra en elektrobutikk i Stavanger. Liksom tenkte, det må jo være noe i hvite varer for oss gutter også, sant? Og da på baksiden der stod det liksom, Volta, støvsugeren med skikkelig drag. Tenkte jeg, aha, tenkte jeg. Dette må man ned og se på. Så jeg reiste ned til den der skjeden som har vært om dette greien her. Stod det et skilt i døra og kom inn og se Siemens Volta Nilfisk. Så tenkte jeg, er det lov? Gikk inn i kjerpet, og der hang der et jævlig skilt i tak, hvor det stod «Nothing sucks like Electrolux». Og da var det jo på en måte gjort, for å si det sånn. Da kjøpte jeg en 2200-watts Electrolux-sak, for like mange kroner, tok jeg med hjem, stappte i kontakten, fyrte opp og heivet ut utstyret. Da gikk det gale. For nemlig, jeg fikk nøtten inn først, jeg. Sånn? Og jeg ble jo umiddelbart uhyggelig langballet, for å si det rett ut. Skikkelig gale var det. Sånn? Og jeg er jo veldig glad i, om sommeren og sånn, å bade naken og kose meg. Jeg liksom, føler friheten på en måte. Det måtte jeg slutte med. På det første så kjennes det ut som det var, jeg stod i bånd uansett hvor dypt det var ute. Og når jeg da fikk opp litt fart, så det ut som det var to dunete annunger bak meg der og duva, liksom.
Og folk sto på stranden og heiv smuler til meg og greier. Ja, ja. Altså, ta første linja. Lisa gikk til skolen, tripp, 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 det sa. Det sier ikke tripp, tripp, tripp når jente går på skolen lenger. Jente går i boots, de! Så jeg har tatt meg den frihet å skrive om Lisa gikk til skolen. Lisa gikk til skolen, klamp, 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 det sa, med sin nye piercing i brystvorta. Og så er det... Så er det jo veldig, så er det jo veldig viktig det her med å liksom legge inn moral i barnesanger, og det har jeg gjort i neste vers. En mann sto der i porten, solgte sprit til barn. Lisa tok og meldte den, selv om det var faren. Sånn bør jo dagens barnesang være, som liksom forteller barn noe om hvordan det er å leve i 1995. Margrethe Munthe. Med alle sine oppdragende sanger. Altså, er de oppdragende lenger de da? Nei, de er ikke det. Nei, nei, gutt, dette må bli slutt. Ikke storme inn i stua uten å ta av deg lua. Altså, det... Alle går jo med sånne jævlig teite, sånne høye topplur nå. Altså, en omskrivning av Margrethe Munthe, det måtte bli noe sånn som det er sånn. Nei, nei, gutt, dette må bli slutt. Ikke storme inn på skolen før du har levert pistolen. Glemte du det rent? Det var ikke pimp. Og jeg, ikke sant, Lillehammer-OL var for oss liksom nordmenn en stor lysende stjerne. Ikke sant, jeg drømte om å komme til Lillehammer, jeg kjøpte, altså søkte om å få billetter, ikke sant, til jaktstart, til langrenn, til skøyter i vikingskipet. Hva slags billetter fikk jeg? Aking. Da får du... Da får du valuta for pengene. 25 gull, eller annet. Og så gikk det med, ikke sant? Så gikk det en halvtime, så kom jeg... Men jeg var veldig heldig, for det var en sånn firemanns-bob. Da får du 100-del mer enn vanlig kjelke. Så var det et norsk lag med, så det var... Hei! Har dere lagt merke til når dere ber om en regning på en restaurant i dag, så får dere regningen skjult. De bretta vi to legger på bordet og stikker av som faen hver jævla gang. Tenk hvis jeg skulle gjort det samme. Jeg har vært baker, dere ser dere vel for så vidt, kanskje. Jeg jobber som baker, hvis noen skulle kommet inn til meg og sagt, du, Eddie, hva koster et kneipbrød? Ja, nå skjønner vi hvorfor folk klager. Ja, nå skjønner vi det. Takk for oss. Send klagen, da. Ja. Du har vært oppe på scenen så mange ganger, du er så frem på. Det er jo veldig bra. Ja, men nei, Anders. Det er andre som må slippe til. Altså. Ok, hvis du skal opp på scenen, da får du betale for det. Nei, da får du være, altså. Ja, nettopp. Vi kjører noe annet. Bare glede, Anders. Vi kjører noe annet. Thank you. Jeg vet ikke om du opplever det, men... Av og til da, altså når du er på byen og sånn, og så tar du noen pils og noen shots og kommer i form og skal ut og sjekke damer og... Så er jeg tilbake igjen da i barn og tar noen mer pils og noen mer shots og... Og på kvelden så har du sjekket opp alt og alle. Og du fortjener premie fra pilsens venner til jul. Og du våkner med dagen etterpå, det kuppelhuet, skikkelig kuppelhuet, og så kjenner du at noen ligger på armen din. Så kikker du litt sånn bekymret.
Yes! Yes! Det har jeg aldri opplevd. Fredrik. Fredrik, du som er så morsom, kan ikke du gå opp på scenen og gjør det? Og så prater du om sånn sniffering og sånn. Sniffing? Ja, gjør det nå. På TV? Ja. Ok. Jeg ble forresten litt forsinket hit da jeg kom. Jeg stoppet av en tigger. Og vanligvis så gir jeg ingenting da, men han liksom hadde et godt argument da. Denskjell, har jeg en krone til mobiltelefon? Så han fikk jo den kronen, så kunne jeg ringe sosialen, ikke sant? Han var forresten også, en annen dag så traff jeg en sniffar som var tigger, og det er jo selvfølgelig trist, men enda trist av det som skjedde, for han spurte om penger og hadde sniffet kluten her, ikke sant? Og så sa han, sorry, jeg har ikke penger, men vil du ha fyr? Så det var litt sånn synd da. Ja, det går bra nå, bare sånn små brannskader her. Folk flest bruker telefonsvarer og sånt, ikke sant? Nå har vi hatt telefonsvarer i Norge i sikkert 10, 15, 20 år. Men likevel så driver vi og gir instruksjon på hvordan vi skal få folk til å lese inn. Etter at du har hørt et pip, kan du lese inn din beskjed. Så er det noen som vet at det er faktisk etter pipet, at ikke vet at det er etter pipet du skal snakke beskjed igjen? Er det? Det er faktisk en gruppe som ikke vet det. Det er en gruppe som ikke vet at du må snakke inn etter piptonen, og det er mødre. Jeg forstår det aldri. Så kjører vi hjemme litt, sant? Så trykker jeg på knappen og så. Det er greit, så kommer du i morgen. Ha det! Han er his worst talking. And he's back here on the stage tonight. I don't want to give him. Come on, he's here, and that's why. Come on, put your hands together. He's gonna come on, that's why. Oh, and here he is. Hello, ladies and gentle boys. It's nice to see you. I'm very sorry that I have to speak English for you today, but I'm sure that you'll understand me quite well anyway. Isn't that sure? Yeah, that's good. I've been traveling around the world, and I've seen different places and different people. And so I've been thinking about understandings. How will people think about people I've never seen before, and certainly won't see anymore? He looks nice, and she's a jerk, you know. Once I met a guy. It was this guy with a black skin jacket. It was also skin on his head. He come towards me at the road, and said to me, "Hey, you black man, get off my country." And then I stopped, looked into his face and said, "Och klappa käften och den bleke svensku." Yeah! Det er nemlig en ting jeg ganske opptatt av, som jeg ganske irritert på, og det all TV-reklamen, altså. Det så mye dårlig TV-reklam på TV, og de pøser på med masse slagord som de vil at vi skal kjøpe. En som har gått mye nå er den der Frosties vekker tigeren i deg. Og det, altså, er det sånn? Hvis jeg spiser Frosties, så vekker det tigeren i meg, altså. Må jeg ha to vekkerklokker da? En til å vekke meg, og en til å vekke tigeren. Og en annen som går nå, som jeg ganske irritert på, er den. TV 2 har en sånn dårlig trailer. Vi vet at du liker gode filmer i helgene, det får du her på TV 2. Altså, ok, folkens, hvem som liker dårlige filmer i helgene? Blir man lei på dårlige filmer da? Ja, greit, ja. Altså. En annen som jeg ganske irritert på er den der Snickers really satisfies. Ok, hvis det sånn at Snickers virkelig tilfredsstiller, så kan vi fly en Snickers ned til Etiopia 700 meter da. Og når jeg tenker really satisfies, så tenker jeg seksuelt også. Altså, det er mulig at dere jentene kan få til noe med en sånn, altså, kan man også gutta masse karamella fish. Men den som jeg mest irritert på, det den gikk i hele sommeren, er den G-Sport gir deg mer for pengene. Ok, hvis det sånn at G-Sport gir deg mer for pengene, så okay, da går du ned på G-Sport-forretning. Kjøper et par joggesko til 650 kroner. Jeg skal ha mer for pengene. Få det telt der da. Ta med de sjalmstølene der, ja.
var 12 år gammel og satt oppe i et hjørne sånn som Øyvind og Per her. Og drakk solo hele kvelden. Solo? Sannsynligvis den eneste brusen du ikke blir kjønnsmoden av. Men det slukket tørsten. Men plutselig, vet du, så sto Nina fra klassen der. Og hun bøyde opp meg til dans. Å, krise. Å, krise. Så jeg sa, ja vel. Ikke fordi at hun var den peneste jenta i klassen. Hun var den sterkeste i klassen. Men da jeg banket opp her en dag i forveien, så var hun litt, ja, ok, jeg danser her. Egentlig var det ganske greit, for de spilte Ballroom Blitz med Sweet. Den gang sånn. Og det var ganske lett å danse til, for den er sånn, Ballroom Blitz. Ballroom Blitz. Men så midt i det hele, så skiftet de platene til Love Hurts med Nazareth. Love Hurts. Og da nytter de liksom ikke helt. Men Nina, hun kunne danse til Love Hurts. Hun rakk meg hit. Mamma! Senere har jeg hørt at dette kalles for klengedans. Men for meg var det mer brytekamp. Og jeg tapte. Det er hardt å være komiker. Det er så hardt å være komiker at en del komikere velger å være anonym. Og jeg vet hva de snakker om, for jeg har vært anonym en gang selv. Hei, hei, folkens. Det er godt å se ekte nordmenn her i dag. Ja, jeg så det var noen svin på skogen rundt der. Noen som drikker kaffe. Svart kaffe. Landsviker. Når vi kommer til makten, da blir det andre saker. Da blir det bare tillatt med hvit kaffe. Så noen drikke vin her også? Ja, det var i hvert fall hvitvin da. Nei, når vi kommer til makten, da skal vi fjerne alle spor etter utenlandspåvirkning. Og bygge opp igjen landet fra grunnen av med binders og ostehøvler. Ja, forresten, jeg tror det kanskje kan bli noe vanskelig. Nei, jeg tror det er best å bare gi opp disse nazi-greiene. Samtidig må jeg forklare dere kort og enkelt hvorfor, den egentlige grunnen til hvorfor vi nynazister bruker finlandshette. Det er ikke så mange som er klare over det. Dette her var jo knakende flott. Dere er jo et veldig fantastisk publikum. Klarer å klappe og... Ja, veldig bra. Så vi iler rett videre på neste mann. Han er en god venn av meg. Vi har rotet på leirskolen og holdt kontakten siden. Ta imot Fredrik Knudsen! Altså, vet du hvordan det er hvis dere har en sokk med hål i, ikke sant? Og så er det sånn at du prøver å få ut tåa. Det er sånn, og så orker jeg ikke å knyte opp skoene for å få det til, ikke sant? Det er sånn, helt umulig, ikke sant? Det er sånn underbukser jeg har fått på meg nå, nemlig. Det er sånn. Merkelig, det her med å klø seg i rumpa, det tør liksom ikke folk å gjøre offentlig. Så ser du folk går på gata sånn. Til nød en liten... Her kan ikke bare lære av bitchene deres. Har dere sett når hunder klør i rumpa? Hundene setter seg rett ned, og så dreier de seg bort av og sånn. Kan ikke bare begynne med det, da? Ja, men jeg har det, da. Ok, greit, gå opp. Stent, ja, gå opp. Tenkte vi skulle prate om noe litt forferdelig i starten, ja. Altså noe som faktisk ikke er noe morsomt. For det var på Bredtvet skole, for noen uker siden, så var det en elev som ble litt rasende på en annen elev, så da tok han like gjerne og liksom tok kniven og stakk i lunga på den der andre fyren. Det synes jeg ikke er spesielt morsomt, men det fikk meg til å tenke litt grann av. For det støtt så skjer slike episoder på skoler på østkanten i Oslo. Og dette fikk meg til å lure litt grann av, hva er dette her kommer av for noe? Og så fikk jeg forklaringen, for en venninne til meg akkurat fått jobb på barnehagen Onkel Toms hytte, helt øverst i Holmenkollåsen. Og der har 3-10-åringer, der har de tennistimer. Mens de på Tøyen barnehage har selvforsvarskurs, 3-7-åringer. Ja. Og så har du
På Midtstuen skole I Holmenkollåsen, der har du mobiltelefonforbud. Mens du på Herslev skole på Østkanten har knivforbud. Og da blir det jo som det må bli, ikke sant? Altså da driver de på Vestkanten og utdanner seg til leger, mens vi på Østkanten sitter og har bruk for leger. Så det ulikheten består liksom. Skal du sjekke opp damen, så skal du gjøre det på skikkelig vis. Da skal du gå fram til damene, sette deg ned, og så skal du se damene djupt I øynene. Så skal du heve blikket opp til haka, og så skal du si, hei, jeg født I fiskenes tegn, hvilket tegn du født? Ikke si det, ikke si det, ikke si det, du er kreps. Nei, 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 du er løve, elefant, puddel. Og da ser du at jentene tenker, å Gud, endelig en mann med følelser. Og når du da fortsetter å si, jeg driver og skriver litt dikt, så ser du at jentene blir helt våte I øynene. Og tenker, å Gud, endelig en kryssning mellom Jon Mislett og Trond Viggo Torgersen. Ja. Og når jeg da fortsetter å lese diktet, nå skal jeg lese diktet for dere, det et vakkert dikt, da har du deg rett hjem, altså. Dere klar? Her kommer diktet. Føla. Jeg vil ikke tenke. Jeg vil føle. Jeg vil ikke la fornuften få bestemme over meg. Jeg kan godt være edru, men det deiligt å ruse. Jeg har lyst til å rive av meg alle maskene mine og danse naken inn I mitt sinn. Uten å stille kåte krav kan jeg gå tett med deg, hand I hand med deg, og danse kinn mot kinn med deg. Men jeg forteller deg at jeg ikke bare din, men kanskje mest av alt min. Det deg jeg tenker på nå, men det tanken min. Tenk å kunne ligge tett inntil deg, kjenne varmen fra deg, strømme rundt meg, inn I meg. Uten å stille krav om å elske, om å gi, om å få. Bare føle. Og så forsvinner tankene inn I en sky av synd fornuft som sier, slik jeg. Jeg lytter der andre tømmer seg. Soloen virker allikevel. Det ikke særlig kult å være 12 år gammel og puberteten plutselig begynner å virke når du danser tett I tett med den sterkeste jenta I klassen. Men heldigvis da, Love Hurts var bare så lenge. Så når det sluttet så gikk jeg tilbake til gutta. Øyvind og Per-Ern, som satt sånn. Hvordan fikser du dette? Hvordan klarte du det? Somebody got it. And somebody don't got it. And I got to hold out a lot of it. Jeg så I avisen her forrige vik at Kong Harald roste Stopp volden-kampanjen I Dagbladet. Har du ikke sett den? En sånn der symbol, en sånn hand da. Stopp volden... Nei, kutt ut da, kamerat. Legg ned den AG-treen da. Legg ned kniven da, kompis. Nei, jeg synes det veldig fint at Dagbladet går I spissen for å prøve å få slutt på volden, men jeg bare lurer litt på... Altså, hvis nå... Jeg sier allerede at denne kampanjen her hjelper, og volden går ned, men liksom, hvis den forsvinner helt, hva skal Dagbladet skrive om da? Hæ? Slår du opp Dagbladet, så liksom... Er det Dagbladfolk her? Slår du opp Dagbladet, ikke sant? All volden vekk, og da må jo Dagbladet finne nye marked, ikke sant? 4 uker til jul på fremsida. Hæ? 300 år gammel vaffeloppskrift funnet I Trondheim. Det blir koselig av disse avisene da, altså. Jeg snakket med en I Dagbladet, og lurte på hva som var poenget med å fortelle på fremsiden at folk dør på tragisk vis. Altså, det gjør folk hver eneste dag, og det veldig synd selvfølgelig, men må vi få det på fremsiden? Det var en uheldig episode her I fjor, tror jeg, en mann som ble drept I en julegran, og det selvfølgelig veldig tragisk. Ja, det ikke noe å le, altså. Og så spurte han Dagbladmannen, altså, hva for må det frem på forsiden? Da fikk jeg et glupesvaret. Nei, det hadde jo ikke skjedd før, da.
Så det betyr altså vi kan vente oss en del ting som ikke skjedd før på fremsiden I Dagbladet. Kvise eksploderte, tre skadde. Hadde jo ikke skjedd før, ikke sant? Herregud, må jo fremsiden. Og det altså kongen som hadde rost denne her Stopp volden-kampanjen. Legger dere merke til en ting hver gang kongen og dronningen ute på sånne reiser? Så får vi vite av TV-journalisterne og radiojournalisterne hvor forferdelig kjappe kongeparet I replikken. Og de så kjappe I replikken, det går nesten ikke an. Her, lagt merke til det. De var I USA nå på en eller annen gamle heim I Washington, staten Washington. Og der det en gammel mann som sikkert kan noen få norske ord, så spør han dronning Sonja da. Det sant at du dronning? Og så svarte dronningen så kjapt den bare kunne og viser hvor kjapt den replikken må si. De sier så. Så det mye som en morsomme ting. Jeg har fått jobb nå som solo-gitarrist I et band. Jeg spiller Jimi Hendrix låter. Jeg solo-gitarrist, altså. Purple Haze!